Prime Minister, President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, good morning, and I have to say happy birthday. As Secretary General of the Norwegian Atlantic Committee, it is a great honor for me to welcome you to NATO's 75th birthday. Together with the Norwegian Institute of International Affairs, the Institute of Defense Studies, and the Youth Atlantic Treaty Association, we will spend this morning commemorating and discussing NATO and the Transatlantic Partnership through three separate sessions. The first session will be in English, and we start in a minute with our Prime Minister, Jonas Gahr Støre, and Finland's president from 2012 until March 1st this year, Sauli Niinistö. Happy to have you with us. I have invited both to share some reflections on NATO's continued importance and relevance for our security today first, and then we will have a conversation in the end. This panel is followed by a panel discussion with four security and military experts, and we will end with a debate among youth politicians. And the whole seminar will end by sharing a birthday cake together with you. NATO at 75 deserves a resounding happy birthday. NATO kept the peace for 40 years during the Cold War, protected Western Europe from Soviet communism and nuclear war, helped stabilizing Central Europe after the fall of the wall and the Soviet Union's collapse. NATO proved adept to adjusting to the post-Cold War era by firstly playing a major role in ending civil war and ethnic cleansing in former Yugoslavia. Secondly, it took on new challenges with the fight against global terrorism and engaged in 20 years of international operations out of area. The Russian attack on Ukraine in 2014 was a new turning point for NATO, one that was reinforced in February 2022. Russia's full-scale war against Ukraine and President Vladimir Putin's assertions that this war is not just against Ukraine, but a war against the whole West, has united the Allies and brought the alliance back to its core task, collective defense and deterrence. And in many respects, the alliance at 75 looks stronger than ever. Russia's war has brought more US troops back to Europe, given NATO its first comprehensive national defense plan since the Cold War, increased European defense spending, and convinced Finland and Sweden to become NATO's 31st and 32nd member state. Finland became member 1 year ago, exactly today. Congratulations and welcome. Sweden only some weeks ago, but this has completely reshaped and strengthened Northern European security and defense. NATO's ability to protect its members and deter its adversaries by adapting to changing geopolitical landscapes and security environments has been the essence of the alliance's success during its first 75 years. The rapid Nordic enlargement shows us that this is still true. That is not to say that there are no challenges. The will to sustain support for Ukraine is gradually waning among some allies, and there is fear that a second Trump presidency might seriously undermine the transatlantic alliance. Regardless, Europe must take greater responsibility for its own security in a more dangerous world with increased great power competition. Since it was founded on April 4, 1949, NATO has stood as a steadfast defender of our shared values and principles of democracy, individual liberty, and the rule of law, as it was written into the preamble of the Washington Treaty. NATO at 75 provides a collective approach to security, binding the destiny of 32 allies together that is more relevant than ever. With these words, I would like to welcome our Prime Minister, Jonas Gahr Støre, to the podium. Please, Minister, the floor is yours.
Good morning and happy anniversary to all of you. I think we can say 75 and 1, President Niinistö. There are two dates here that bring two historic events together. I'm really pleased that we can have this way of both summing up and looking ahead. I remember from my own university studies that the remark was made that NATO has been a unique alliance of endurance, and seldom has there been an alliance of such endurance over time that has been successful. This was in the 80s, and now we are in 2024, and we can say that it is really an alliance with a very long age. 75 years old for a military alliance in European history is quite unique, one should not forget. And the fact that we have reached 32 member states and two of the most modern, advanced democracies in Europe adhering to NATO over the last year, I think is a testimony to the credibility and the value of NATO. It speaks volumes for NATO's role, being, as you said, Kate, as important and relevant as ever. At the same time, I think when we now are going to focus on capacities, on strategies, on regional plans, let us not forget the key issue that President Niinistö and I discussed this morning. That the bottom line of a military alliance that is about defense is that we are prepared to defend the values of our societies. That cannot be kind of outsourced to a military capacity. It really comes back to one and each of us. And when we see the tension in today's Europe, they never repeat itself, and the way President Putin is arguing the Russian mission about what Russia is and what Russia has its mandate to do, and we see that now in Ukraine. We should also come back to our own populations, our own democratic debate, and say, okay, what are these values that we are ready to defend? And how should they be defended? They will have to be defended, in the worst case, by military means. But the whole essence of that, I think, goes back to a very key source of perseverance and preparedness of a population and awareness of what those values are. The key issues of democracy, freedom of speech, freedom, responsibility of citizens for taking care of their own social fabric, that is the key thing. For Norway, we have now one day ahead of presenting our long-term plan for defense, which will go until 2036. It's a big day tomorrow also for us. There have been debates in the newspapers. What historic period should we compare today's situation in Europe and also from our perspective? I think those are interesting debates, but they are not conclusive debates, that this is really similar to that period, because history never exactly repeats itself. Is it pre-World War I? Is it pre-World War II? Are we in the kind of Cold War 1980s? Let those debates go. They are interesting debates. But I believe that it's important for Norway to go back to what I would say were the years after World War II, when the awareness that Norway's security was linked to the North Sea Atlantic European perspective to be secure, that is key. And I think the volumes one can read from the ambitions of some after 1945 to create a Scandinavian defense union, a Nordic perspective, a lot of work put into that, that did not succeed. And the decision, and we will make references to that when NATO was debated in the Norwegian parliament, the prime minister at the time, Einar Gerhardsen, gave an important speech in parliament. But perhaps the most important speech he gave was at Kråkerøy in Fredrikstad, when he kind of made it clear that Norway was confronting an ideological threat. And we had seen what the Soviet Union had been able to do in Europe, and the conclusions, with a lot of, you know, concerns from the leadership back then, that one had to make the decision that our security was linked to the Atlantic dimension. The fact that we now can welcome Sweden and Finland, and the first time in modern history, have the whole Nordic family in the same military-political alliance,
is of historic and magnificent proportions. And it actually illustrates to me that some of the ambitions we had after the Second World War, that there could be a Nordic currency, there could be a Nordic defense, there could be a Nordic market, none of them became true. They only became true either through a European dimension or an Atlantic dimension. We have an internal market through the European internal market. Some countries have a common currency, Finland including them. And we now have collective security in a European Atlantic perspective. That is, to me, the key relevance that we have to preserve and we have to highlight. Vilnius last year was historic in the sense that we agreed for the first time since the Cold War, as you said, Kate, to new regional plans. And as we've had in the Norwegian debate, we can say with some firmness, we have brought NATO home. Because back then, in the first decade of this century, there was this feeling that our mid-career military officers knew more about Afghan mountains than about Norwegian fjords, to put it that way. So the ambition to be able to serve missions beyond Europe, I think, has to be intact. But to bring the regional plans updated and back to European reality has something that successive Norwegian governments have worked on. And I would actually salute the way my predecessors, the former government, worked on this during their 8 years, as we started to do during our years, and as we have done now. And it led to Vilnius and the first really updated regional plans. So when we present our long-term plan for defense tomorrow, it will build on our defense commission, on our total defense commission, on the military advice from the chief of defense, but also on the regional plans of NATO. Norway's defense will fit into that framework of how NATO plans. And that is, of course, now being substantially increased in relevance with Sweden and Finland as members. Because since 2007, 2008, we've had a very close and increasing defense cooperation, both politically, but also militarily among Norway, Sweden, and Finland in the north. But it is, of course, substantially different when we can do it in the perspective of interoperability in NATO. And President Stubb and I could call Prime Minister Kristersson from the Norwegian Coast Guard vessel up in Alta on the day that Sweden was accepted as a member and congratulate. And we could exercise this half part of the NATO exercise with all three countries' members, and we could see the difference it's making. And we are now planning between Oslo, Stockholm, and Helsinki to deepen our dialogue on what it means to strengthen our security inside NATO, but as three Nordic countries up in the north. And one element here, which I will highlight towards the end, is to say NATO's military capacity is being enhanced and strengthened by Sweden and Finland joining, no doubt. But what I really also will welcome is to have Sweden and Finland around the political table, because we will strengthen the North Atlantic Council with two of the most mature advanced democracies in Europe around that table when we debate security in what is always for Norway a military political alliance. Not only military, it is also political. So I will end by saying that the key to NATO success is our ability to adapt to changing security environments. We do now with our military setup. But as advanced democracies, we also have to think the following. They have to be political solutions to our security. And that means that the future security order in the Euro-Atlantic order has to be thought through politically. It means that Russia, which is today what it is, an authoritarian regime, fighting a brutal invasion in a neighboring country, and that is, of course, really putting the framework on how we have to plan, will also be there in the future. We cannot cut it out of the map. And we have to start thinking and reflecting on what a future European security order can look like.
And don't forget that NATO was not thought through just a few weeks before its creation. It was thought through during many successive rounds of reflection. And among democracies, we have to reflect on what that future security order can be while we keep our military capacity strong and while we keep our political and value preparedness up to speed. We will be investing substantially more in security and defense. The long-term plan will demonstrate this. It will be the greatest investment in our defense since World War II. We will make the current structure work better. There will be increased emphasis on all sectors of our defense structure. It will be brought up to the level where it needs to be. It will take some time because it will be major material investments and developments. We will maintain the High North as our strategic priority. We need to update and further strengthen our situational awareness through our intelligence, through our drone, through our space, through our ability to operate on sea and under sea and in the air. The maritime domain will be a main priority in this new plan. We will strengthen our air defense, strengthen our army and home guard, and we will make crucial investment in people, technology and infrastructure. And by the 1st of July this year, we will be at the 2% of GDP for defense, which was pledged in 2014 to be strive towards that in 2024, and we will be there in time for the summit in Washington. So this is a day to celebrate, and I wish you welcome, wish you luck with the cake. I will be eating plain bread with my government to prepare another government conference, so that's how life is. I would like to finish simply by introducing the next speaker, who I would call a distinguished Nordic European statesman. President Niinistö served Finland in two historic periods, and he was the custodian who brought his people with him in an harmonious but typically Finnish, serenious way of understanding what is at stake and what decisions do we need to take. I have appreciated, President Niinistö, our contact, our dialogue, your Nordic anchor. I think having Finland now as not only a neighbor and a partner, but as an ally is a significant strength for us. I have appreciated it, and it's a great honor for me to you to introduce President Niinistö of Finland. Please. Thank you. Prime Minister, dear Jonas, ladies and gentlemen, as a youngster in the club, I'm very pleased and honored to congratulate the North Atlantic Treaty Organization and Norway as one of the founders of that organization. Exactly 1 year ago, I was in Brussels. We raised the Finnish flag, and that was a great historic memory, not only for me, but surely for the nation. The Finnish accession process was one of the fastest, or maybe the fastest in NATO's history. This demonstrated to us the strength and the resolve of the alliance. I was very impressed by the strong sense of solidarity and the support we received from our friends and partners during the whole process, especially the support we got from Norwegian friends, Secretary General Stoltenberg and Prime Minister Jonas Støre, for their tireless efforts to make Finland a NATO ally. That was very valuable, and we never forget that. In addition to the support from allies,
Our speedy accession was also had something to do with Finland's determined long-term efforts to enhance our defense capability and build our NATO compatibility. The roots of these efforts are in our own history. Sometimes I used to say that it's in the Finnish backbone. Well, centuries ago it was described by a sentence, a Cossack takes everything which is loose. And a Cossack meant a Russian soldier to those Finnish people. That was a lesson never forgotten. And that is why we had held on conscription as the backbone of our national defense. We had developed international partnerships and became a trusted partner for NATO. Although our accession process was swift, it was preceded by almost 30 years of close partnership with NATO. With Sweden's accession, our membership is now complete. But even now, after NATO accession, our journey is not over. Our eventual profile as a NATO member will develop under time. All the Nordic countries now being members of the alliance means that our cooperation can deepen even further. We already have extensive cooperation between the Nordic countries in the field of security and defense. Our interests are often very much similar, and our capabilities are strong and complementary. But we are living in a time of war in Europe. Unfortunately, there's no end in sight for that. Ukrainians have been faced by unspeakable horrors of the war for more than 2 years. At the same time, they have continued to protect their freedom and independence. Ukraine deserves all our support. There have been concerns over the continuation of the assistance given to Ukraine. In my opinion, this matter is not that much a question of lack of will or war fatigue. A more serious issue is ensuring the capacity to provide long-term assistance, availability of sufficient resources. It is clear that Russia will remain the most significant direct threat to Euro-Atlantic security. It's also evident that this threat will persist in long term. Nothing refers to Russia desiring to return from agreements or commitments. Russia has not changed the course of its war of aggression in Ukraine. Russia respects no boundaries. The hybrid operation of Finland's eastern border demonstrates that Russia is not turning to a cooperative approach. The threat posed by Russia has particular implications for us who are safeguarding NATO's northern flank. The strategic setting of Northern Europe is being reshaped with the NATO membership of Finland and Sweden. Russia now seems the Nordic region as an inseparable part of the confrontation between the West and Russia. It is expected that Russia will strengthen its military presence and operations on its western borders as quickly as possible in light of the developments of Ukraine. Russia's efforts to increase her influence in the Baltic Sea and the Arctic region emphasize the importance of NATO's deterrence and defense in Northern Europe. We must keep in mind that deterrence is not only defense. Deterrence is the ability to show that we are prepared for
all kinds of crises and exceptional circumstances. Deterrence is sending a message to our adversaries that we are ready to act when needed, using both military and civilian missiles. Deterrence is resolve. Dear friends, Europe must wake up. We do not need investments. We do not need investments in military production solely to provide necessary assistance to Ukraine. It's needed as means to convince that Europe is strong. Strong not to wage wars, but to secure peace. Europe must be better prepared for a growing number of increasingly complex cross-border and cross-sectoral crises. It's also clear that in the transatlantic relationship, the Europeans are expected to bear more responsibility. In other words, more European NATO in Europe. Taking clear and rapid steps to take on this responsibility is also the best response to all speculations on how the US elections will affect the security cooperation. I have been asked and tasked by the European Commission to prepare a comprehensive report on the European Union's crisis resilience. My aim is to provide a holistic view on how Europe can become more crisis resilient. The need to improve Europe's crisis resilience does not concern only the EU and its member states, but goes beyond. It is in the interest of the whole of Europe. Our paths to become NATO allies have been different with Norway, but I also see many commonalities. Both our countries opted for NATO membership to maximize our security following a fundamental change in the security environment in Europe. It has been equally important that our membership is not targeted against anyone. We hold on to our Nordic values and remain committed to seek peaceful resolution of disputes. Norway has shown that NATO membership and peace mediation can be effectively reconciled. Peace should also be the objective in Ukraine. We know from history that to build a lasting peace, we need justice. A just peace can't be dictated by others. It must be one which Ukraine itself considers justified. At that moment, there is no such peace in sight. But when the time comes, the international community must stand up to ensure that this peace is a lasting one. Dear friends, as Secretary General Stoltenberg said on the day of Finland's accession to NATO, at times like this, friends and allies are more important than ever. And Finland now has the strongest friends and allies in the world. Today I am honored standing here with you all and over a billion citizens of the 32 member countries to celebrate the 75th anniversary of this strong alliance. Thank you and enjoy your cake like your Prime Minister. I have to go back, but nevertheless, this is an unforgettable occasion for us. Thank you. Thank you very much, President and Prime Minister.
Minister, for sharing your reflections with us. Today, we have 25 minutes. I prepared some questions, but I have to admit I'm a little bit starstruck to have you here, President Niinistö. Thank you. Because I was listening in 2022 to your New Year's speech, and I was thinking, my God, now Europe are changing forever. Because you said, you commented on the ultimatums that Vladimir Putin had given to the US and NATO the 17th of December 2021, when he said that NATO should close the door to future enlargements. And you said, Finland's room to maneuver and freedom of choice also include the possibility of military alignment and of applying for NATO membership should we ourselves so decide. And that changed Europe. And I have to ask the, you know, the sport journalists question. What did you feel in that moment when you said that? Well, so far, up to actually December 21, we had lived in Finland thinking that, yes, we surely decide ourselves what we want to do. We had a NATO option, which meant that we kept open a possibility of applying for membership, and we knew that our friends in NATO were having their doors open too. But when Putin said that Finland, Sweden, that NATO should not accept new members, Finland, Sweden, that changed the whole scenery. Mm. I mean, if we hadn't reacted to that, what would have that meant? That would have meant that, yes, we, in a way, agree to a situation where Russia says what we can do and what we can't do. Mm. So the situation became, in a way, a bit impossible. Mm. If we had continued the way we honestly thought that it's in our hands to decide how we arrange the future, nobody would have believed us. No. Yeah. Yes, you say that you just want to stay like you are, but we all know that Russians forbid you to join. Mm. So, and on the other hand, it was a clear attempt for Russia to create quite a kind of a sphere around it, and we are not a member of any spheres. Yeah. So that's exactly why we had to start thinking about our non-military alignment again. Yeah. I would also have to ask you, because about your relationship to Vladimir Putin. Both of you have met him, of course, but you had you spoke with him rather frequently during the period where more and more Russian soldiers came towards the Ukrainian border. And when did you, in a way, think that he had crossed his Rubicon? When did the conversation become more and more, you know, I think he is going to attack Ukraine. Yes, actually, I had quite a keen contact to Washington all the time. After Glasgow COP meeting, where President Biden wanted to have a couple of words with me, he warned and wanted that, well, I would do my best somehow to whether there still would be possible to maintain peace. And that was in late October 2021. Yeah. And after that, I had several discussions with President Biden. And usually before, I had a discussion by phone with President Putin, and
there was a wish. Surely we all want to see peace continuing. Yeah. There was a wish of whether it would be possible to maintain peace, even though Americans were very well aware that Russia had already in September, October started operations to concentrate troops. Yeah. But you have to remember that in spring 21, there was a similar situation. Russia concentrated troops around Ukraine, and it so happened that the same day that Biden and Putin had a telephone discussion, I had later on a discussion with Putin by telephone, and Putin told me then that, yes, it was only a training and we are taking back our troops. So how I took it was that, yes, Biden has succeeded to somehow to make this happen. Mm. And the meaning of those discussions and events, in a way, was reflected again at the end of the year, whether it still could be possible that the same would take place. Yeah. And my position has always been that peace is always so valuable that even those attempts which doesn't seem to have any possibilities to succeed must be done. You also called Putin in May 2022 to tell him that you are going to apply for membership in NATO. Yeah. What did he say? Well, I don't know whether it's a Finnish way or what way it is, but I don't like to sneak around the corner quietly, taking notice that, like you know, I had had many contacts with him and many discussions. So I just decided that, well, I tell him now that it's we are moving, and that might be the end of the tradition we have had. Mm. So simple. So simple. Mm. Changed the map, at least on Northern Europe, maybe whole of Europe. You've also had your moments with Vladimir Putin and Russia. In 2010, we managed to have agreements in the Barents Sea. You know, you have a lot of cooperation with Russia. When did it change, Støre? When did you feel that this is a completely different Russia than it was only a couple of years ago? Well, I think it's an issue that historians will study for a long time. There was a Carnegie researcher in Moscow who wrote this book about Russia, which was called Lost in Transition. Yeah. Not in translation, but in transition. So, you know, we know that from the 90s and the fall of the Soviet Union, Russia was in transition. Where would it land? What kind of country would it be? And when is the landing? So there are different dates here. I mean, one of the dates is 2007 at Munich, when Putin said, you know, I have had enough of this. I don't want to play by your rules. I will develop my rules. This was 2007. Hmm. But we had our breakthrough in the delimitation negotiations started to happen almost then. Yeah, exactly. I think that illustrates that there are different phases, and then came the Medvedev presidency, probably some contribution from that, and that we were able to move forward. We made first a test agreement on the Varanger Fjord to see, you know, could this be a test for how a big deal could look like, and that was a constructive negotiation, and we went on to the next round. And I remember when we concluded our agreement in April 2010, there was an editorial, I think, in the Financial Times saying, this is also Russia. So 2 years ahead, Russia attacked Georgia in a brutal war, a military conventional war. And 2 years later with us, they concluded a slick treaty on delimitation according to the latest principles of the law of the sea, which was there. I think, you know, at hindsight, that what we will see is that 2014 was more of a watershed than it was appreciated.
because Crimea and the incursion into to eastern Ukraine was a clear signal of what we now see pretty much outspoken by Putin. And I think we still underappreciate that thousands of people were killed between 2014 and 2022. So Ukrainian people who I met and friends I met, they say they are still a bit puzzled by Europe waking up to this issue in February 2022. We've had this for many years. Thousands of people killed. Mm. Yeah. So I think, you know, there are phases here. 2007 is one. Obviously, what happened around Ukraine 2014 and then 15 and that ongoing war. And then President Niinistö is right. You know, just when we came to office, I met with Sergei Lavrov in Oslo 2 weeks after I took office. He came. And then he didn't mention Ukraine by a word. And it was still this issue, is this about, you know, using military encirclement to pressure diplomatically? But I think pretty much the American intelligence at the time with which they made available spoke a very clear language. This is preparation for war. You don't mobilize blood capacity if it's a mock operation. You know, this is preparing a war. And now we see at hindsight that it was badly prepared, but they are coming back with new force, so it's we are in a very serious situation. Mm. I have to ask you because okay. I just would like to go back to bit to the events in 21 springtime when Russia first time concentrated its troops. Now we say, or Putin said, that it was a training. Now we have to think whether it was training for the next operation, and not just military training. That comes to my mind far too late. It should have been understood in 21 what they are training after. Yeah. Were we naive? Well, I mean, again, historians will discuss this, and we should draw lessons from it. What I'm concerned about is that we should really understand what's happening now. Mm. What is this threat and how do we handle it? I would also like to ask you, Niinistö, most European countries took out the peace dividend after the Cold War ended. Finland didn't. Why? Finland didn't. Take out the peace dividend, downsizing their armies. Well, I reminded already for the national memory, which is built on your backbone. That is that there was some discussion in the 90s in Finland whether we should not totally give up conscription, but to lower down the level, but well, people were not supportive for that because of we knew from history, and on the other hand, you have to keep in mind that in the beginning of the 90s we had huge economic recession, but in spite of that, we were buying Hornets, which was at the time the largest purchase Finland has ever done. So this is a national memory, and when I talk about Europe, that Europe has to be strong not for war but to avoid war, to maintain peace. If you're strong, nobody attacks you, and it's a question also of mindset, that how people take it, whether they understand that yes, the peace is most important thing that a human being and family can have in life. Well, I think what this highlights is that the Alliance of 32, they have a lot in common, and then they have 32 different historic narratives. And this is an interesting part of NATO, which some point to as a vulnerability. I think it can be moved into a strength.
So when we discuss how do we relate to Russia, you know, one could start, I read recently that one of Putin's fascinations has been Solzhenitsyn. Paradox. But Solzhenitsyn's reading of what is Russia, what is really the definition, it's hard to define. Yep. That was the kind of Russian home of Putin, which is Russia, Belarus, Ukraine, Kazakhstan, Moldova. That is kind of the essence. And then, of course, you have our Baltic allies and friends and partners who have experience being under the Soviet Union. You have the Finnish experience. The Norwegian experience is very different. So when I meet with Finnish and Estonian colleagues, you know, we can have a very interesting discussion of what is the difference of that being experienced. So Russia's policy, I coined that when I was foreign minister, that Russia does not have one policy for neighbors, but they have policy with different neighbors. So what is the difference and what is the commonality? Mm. And that is the strength of NATO now. We have 32 members who can come together and pool their analysis, which we have done with in Vilnius, with new regional plans, with forward presence. We have troops in Lithuania. We are part of that mutual security. And we are adapting our defense also to NATO plans that is going to enhance security of the others. Mm. So I think the Finnish experience is unique, and every time I meet President Niinistö and we go through these chapters of history, we understand more of how Finland has planned. But now we do this together, and it is enhancing security of both. Mm. We still are the only countries now in the north with a border. Mm. So this is how can we be both NATO and neighbors? Mm. I think here we can do a lot of learning back and forth. You have both talked very warmly about the possibilities of Nordic security cooperation, and I think we will see a lot of it. But you also said that we are going to keep all over different domains and put money into that when you are presenting your long-term plan tomorrow. So you don't see some kind of labor or division between the three Nordic states, that one is, you know, putting money into the army, others to the marine, and, you know, so forth. Someone is discussing that. I mean, if that meant that Norway would say, we don't emphasize army, we only do navy. No, because if you look at the map, and we look at the map where we see this as one area. And our chiefs of defense and military planners, they do, and we have asked them to do so. But I think, you know, there's a huge possibility of coordinating better, a better division of labor when we exercise, yep. And we can train in that. But still, you know, as a sovereign nation, you have to look after the integrity of your defense. And that's why I'm saying that every branch of our defense will be strengthened in that plan. So it's not like saying, you know, the Finns are good with cyber, so they will do cyber, and we will do submarines. Yeah. We will do submarines and cyber. Yep. And we will trust that Finland will do its and stuff. We consider about submarines. And I'm very glad that you said that we are going to use 2% of GDP before July this year. I asked you in February and you didn't answer that clearly. I was waiting. I was waiting for you today. Okay, for the birthday party. Okay. But let's be honest about this, because this is a day of celebration. But this is serious stuff. It is. When we make this investment, which is going to be substantial, every government, whoever they will be, will have to prioritize this over other things. Of course. So Norway is in a strong position. It does not mean that we will have to sacrifice hospitals and railroads and everything else in the next year to do defense, but there will be less for other things. Yeah. And, you know, on the day when we all can concur with the 2%, and I hope we will be able to reach a broad consensus in Parliament for the plan, that will be good for carrying this through. Mm. But the serious stuff is that, you know, we are shifting priorities in the way we spend resources in this country, and it will be felt. That's important. Will you allow one comment on the Nordics? I just want to to remember what President Biden often says, that President Obama
as he, Biden was vice president, Obama always said that if the Nordics would control the world, we wouldn't have any problems around. And well, I guess we agree with that. And we have to keep in mind that the Nordic countries are very specific group of countries involved. And there's a lot of possibilities of working for peace. I will end by asking you, what will be, you will all meet in Washington this summer for a more formal celebration of NATO's 75th birthday. What will be the most important topics to discuss during the Washington summit? Or, to put another way, what issue is it paramount that we, that the Allies will come to an agreement on in Washington? Ukraine. Because I think a lot of work was done in Vilnius last year. You know, we agreed on the plans. We are working on new command structure. There are things to be formalized. I hope to see all Nordic countries under the same command. But this is now following up stuff. But at Washington, we will celebrate 75 years. But you know, an organization that is doing celebration by looking back is not up to speed. So we have to look ahead. So yesterday and today, there are foreign ministers meeting to discuss how do we, as countries who share values, support Ukraine in this extraordinary, dramatic situation. This is not a NATO war. This is not NATO being pulled in. But I think the way NATO allies will coordinate, how we will plan for the long term, we are discussing setting up a fund that can be can give predictability. How we can work on our American allies so they get their act together on Ukraine in the weeks leading up to Washington. I think those will be the really important issues. And also by agreeing on the scenario for how we will relate to Ukraine in the years ahead. So Norway will support the suggestions of the package for Ukraine that was presented yesterday by Stoltenberg in Brussels. I think the main elements here we are supporting and contributing to how that will be worked out. And I think from what I hear that there's a fair chance that we will have agreement on that. Mm. And for Finland? Do you know? Well, I'm you are out of. I'm not attending Washington, so I, no, I that's fully true. Agree. But what we should do, every one of us, maybe, is that tell Americans that, yes, we need you, but you need also us. This was something I tried to tell President Trump when I met him. Why? We are important also for USA, and that might help also, well, the discussion whether they pay their check or not, like President Trump has been, or the candidate Trump has been saying. This is important. Yeah, let us end with Donald Trump. If he is elected, we don't know yet, we have to live with whatever president the Americans decide, but how can we prepare for dealing with a American president that are rather unpredictable? Do we, as small countries in Europe, what will be the best way to meet an unpredictable American president? Straight on the eyes. I mean, I have met President Trump quite often, and even though I have said things that he doesn't necessarily like, he has been open to discussions. And I think that in every case, whether it is a Democrat or Republican president, it is important that we can tell ordinary American people that, yes, you have a friend in Europe and you need that friend. That's the most important message. Støre. Well, first of all, I think we should not be letting European debate be completely absorbed by the scenario that there's one outcome of that election. It's very open.
and we should expect from the campaign trail in the US many statements from one day to the other, and we cannot kind of jump up and down in relation to that. Point two, I think the preparations we will be making for this or that candidate, and we do preparation for this or that candidate, our response should be pretty much the same. Because what Trump is emphasizing is, I mean, he has his personality and his way of talking, but these are new currents in the American political life. It's not that different. You know, this issue about European taking more responsibility is not a Trump idea. It has been there for a long time. He is putting it, he's putting it forward in a very special way. But there is no thing that, you know, if it's not him, we can put this aside. We have to get the European act together, get our defense together, get our, the way we behave together. But then I think one point here is that, as President Niinistö is saying, it is the relevance of the European contribution. And I still believe there is broad support in the American political system, in the Congress, for NATO membership. There's not, no president can leave NATO. But what we need is, you know, consistency and some long-term way we behave as an alliance. And I still believe that, you know, for the US to have 31 of the world's most advanced states and economies and technologies as their allies, being willing to be together, is an asset. So if you are in the mind of being a transactional person who would like to have something in return for contributing, well, this is a big return. Yep. So we have to make that return relevant. And be consistent about it, and that is, I'm confident we can manage. Time is up. Time for cake. Time for cake. Again. Thank you very much for your reflections and for coming here today, celebrating with us, and I wish you all the luck for your future tasks today. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Formiddag, og velkommen tilbake. Mitt navn Kari Osland. Det en glede for meg å moderere dette panelet. Vi hørte akkurat fra statsminister Støre og tidligere president Niinistö. De storpolitiske rammene tydelige. Russlands fullskala invasjon i Ukraina som bakteppe. Et endret NATO. Washington-jubileet og toppmøtet i juli. Det liten tvil om at vi lever i en tid med store sikkerhetspolitiske omveltninger og tydelig opprustning. De aller fleste land i Europa bruker betydelig mer midler på forsvar og sikkerhet. Det en tid både med et grunnleggende alvor og en tid med nye og kanskje sterkere samarbeid når det gjelder forsvar og sikkerhet. I dette panelet så skal vi dykke litt dypere i temaet NATO 75 år og veien videre, med litt ulike innfallsvinkler. Vi skal først høre fra Ingrid Gjerde, sjef Forsvarsstaben, som vil snakke om den militære utviklingen av NATO. Dernest så vil Pål Sigurd Hilde, professor ved Institutt for Forsvarsstudier, fokusere på NATO som noe mer enn en forsvarsallianse. Så vil Robert Dalsjø fra Totalforsvarets forskningsinstitutt snakke om Sveriges omstillingsprosess, før vi sist, men ikke minst, får seniorforsker fra NUPI, Erik Reichborn Kjennerud, som vil snakke om teknologiens betydning, blant annet for NATO. Og etter cirka 5 minutters innlegg fra hver av disse, så skal jeg ha en samtale med panelet. Da, Ingrid, ordet ditt. Vær så god. Ja, tusen takk. Og mine damer og herrer, gratulerer med dagen. Vi feirer en vital 75-åring. Og NATO, tør være veldig godt kjent i denne forsamlingen, helt grunnleggende for forsvarsevnen og en sentral del av forsvarskonseptet vårt. Militært sett så opplever jeg NATO som både viktigere og sterkere enn noen gang. Også når vi ser fremover.
Skal ikke ta historikken jeg, men nytt militært strategisk konsept I 2020 har vært helt avgjørende for nettopp å gjøre NATO moderne og starte den moderniseringen vi fortsatt jobber med I dag. Og sentralt I den moderniseringen har vært revisjon av planverket. Det den nye kommandostrukturen. Det styrkemålene, for å nevne kanskje de viktigste knaggene som vi ser bidrar til et moderne NATO. Og USA som vår viktigste allierte, og absolutt også militært sett. Nylig avsluttet vi øvelsen Nordic Response 24, og det har egentlig vært en tydelig markering av et alvorlig sikkerhetspolitisk bakteppe, men også NATO som utvikles som en moderne allianse, og ikke minst det finske og svenske medlemskapet. Selv så var jeg på øvelsen I Finland den dagen Sverige ble medlem. Og det jo spesielt når vi har vokst opp og tenkt at det var utenkelig å få svenskene med I alliansen. Og så har vi gode bilateralt samarbeid I Norden, men det klart at det å få Norden inn I NATO en betydelig militær styrking av forsvaret vårt, og gir betydelige muligheter både for Norden og NATO. Jeg har selv tjenestegjort I operasjoner både under FN-flagg, under koalisjonsflagg og NATO-flagg, og det jo kanskje der man virkelig ser betydningen av en allianse, å ha et kommandostruktur og ha et styrkestruktur som rede til de mest alvorlige situasjonene og fungerer raskt, nettopp fordi vi trener og øver sammen kontinuerlig, og ikke minst utvikler oss sammen, at vi interoperable, som vi sier, har materiell som snakker sammen, og så videre. Så jeg skal ikke snakke lenger om det, vi kan komme tilbake til det I spørsmålstillingen, men det altså en vital NATO som det morsomt å være med å utvikle. Og I dag, bare for å ta et konkret eksempel, så sender vi fra forsvarsstaben frem bidding eller bud på 40 stillinger I Norfolk, altså de nye Joint Force Command, og det jo et viktig tegn på den utviklingen vi en del av, hvor Norge ønsker å ta betydelig ansvar I Norfolk for å være med å styrke alliansen, men også få en kommandostruktur som vil trygge den norske befolkningen I fremtiden. Tror jeg gir meg med det? Ja, flott. Takk, Pål. Ja. Takk. De som kjenner meg vet at jeg mer enn på å si, gjennomsnittlig interessert I NATO. Så jeg også synes at dette en hyggelig dag å kunne feire og se frem til kake etterpå. Det generalen snakket om åpenbart det viktigste I NATO. Altså det militære står I fokus, og det kommandostrukturen som gjør NATO vesensforskjellig fra EU og FN og andre på å si, lignende internasjonale organisasjoner. Men som Kari antydde, så har jeg lyst til å bruke mine 5 minutter av fame, holdt på å si, til å snakke litt grann om at NATO veldig mye mer enn det også. Og Støre var innom dette, og for så vidt Ninni Støre også, I sine innledninger tidligere. Verdiene står sentralt I NATO. Og hvis man leser Atlantraktaten, og man bør gjøre på en dag som dette, så vil man for eksempel lese I forordet eller preambelet at det folkestyre, individets frihet og rettens herredømme som står sentralt. Og selv om demokratiets kår har skortet I mange NATO-land, både historisk, med Portugal og Hellas som historiske eksempler, og i samtiden med Ungarn og Tyrkia som eksempler, så disse verdiene fortsatt viktige. Og jeg mener selv at det for å forstå hvorfor NATO har overlevd på den måten alliansen har overlevd, så det viktig å forstå dette verdigrunnlaget. Hvorfor dette viktig I dag? Både på grunn av det som skjer I Europa med krigen I Ukraina, men også fordi det nok vil på å si, være en ting I NATOs fremtid også. Og den økende oppmerksomheten man ser I disse dager I NATO, parallelt med det på å si, hovedfokuset på Ukraina, et eksempel på det, og det oppmerksomheten mot Kina og det økende samarbeidet med landene I Asia-Stillehavsregionen, eller India-Stillehavsregionen, som det gjerne kalles I NATO. Det også Australia, Japan, New Zealand og Sør-Korea.
Og samarbeid med disse og oppmerksomheten mot Kina dreier seg I veldig stor grad nettopp om verdier. Hvor man da ønsker å gå sammen, samarbeide både innad I NATO med, og med andre land utenfor, om å forsvare den rettsbaserte verdensorden. Man ønsker å forsvare demokratiet mot den utfordringen man ser for autokratier rundt omkring I verden. Og jeg tror at dette fokuset på å beskytte demokratien, at demokratien I verden står sammen, med gjerne NATO som en av kjernene, vil bli viktigere I de årene som kommer, og kanskje til og med I de neste 75 årene. Jeg tror jeg stopper der. Fint, takk. Da har vi mer tid til diskusjon. Robert? Det var korta 5 minuter ni har. Ja, ja, det var det. Jag kanske ska säga först av allt att jag talar inte för Sverige. Jag är en svensk, men jag är inte Sverige. Och sen att det är stort för mig I alla fall att få vara här och högtidlighålla den här dagen med NATOs 75-årsjubileum I Norge som alliansmedlem. Och det ger mig anledning att tacka Finland. Hade inte Finland gett oss den impulsen så kanske vi inte hade varit medlemmar idag. Och jag vill också tacka Jens Stoltenberg för hans outtröttliga arbete för att bereda vägen in I NATO när väl det svenska och finska beslutet var fattat. Och det är en stor omställning för svenskarna. Inte minst mentalt. Därför att man kan säga att det har länge funnits en föreställning att ja, men det har ju gått så bra för Sverige så vi fortsätter på samma sätt. Och de sista 50 åren har vi också gjort en religion av neutraliteten. Och det har ju börjat klinga av nu efter Olof Palmes död, efter det kalla kriget, efter avslöjandena om att vi hade ett hemligt militärt förhållande till västmakterna. Men det finns fortfarande en del av befolkningen som tror på det gamla paradigmet. Och de är ofta socialdemokrater. Så det var anledningen att socialdemokratiet inte ville byta ställning förrän man blev tvungna. Men så Putins krig och Finlands ställningstagande, det gav den förevändning som behövdes. Och nu är vi här. Och det är ju en stor omställning också förstås militärt. Att tänka som allierade istället för att som solitär. Så vi har fyra uppgifter som vi måste lösa väldigt snabbt. Att försvaret ska bli krigsdugligt. Att vi ska anpassa oss till NATO. Att försvaret ska växa. Och att vi ska ta till oss slutsatserna från Ukraina. Så det måste vara ett högt tempo och för det krävs det pengar. Men jag vill också säga någonting om det NATO vi går med I. Och svenskar har ju ett rykte om sig, inte helt oförtjänt, att gå runt och dela ut pekpinnar och ha synpunkter på hur andra länder ska lösa sina problem. Det ska jag inte göra, men ändå göra det. Därför jag tror att NATO står inför en mycket stor uppgift och mycket stor omställning. Och man skulle kunna tala om att vi behöver ett NATO 2.0. Och det av två skäl. Det ena är hotet ifrån öster. Och det hotet är på allvar. Det är här och det är nu. Och det kommer att vara åtminstone en generation. Vi måste bygga en försvarsvall mot Ryssland som vallar in Ryssland oavsett hur det går I kriget. Var det går I kriget, hur det går I kriget gäller snarast var den här försvarsvallen dras och hur bråttom det. Det andra är det som händer I USA. Även om Trump inte skulle vinna valet så kommer USA att behöva rikta in sig mot Asien. Europa måste göra mer. Vi har haft 30 år av strategic holiday, de är slut. We need to step up. Tack. Fint, tydelig. Erik? Takk, og takk for invitasjonen, og det hyggelig å være her. Og jeg gleder meg til kake. Jeg skal snakke litt om bare hvilken rolle teknologien spiller I både NATO, men også I hvordan vi stort sett tenker på dette med sikkerhets- og forsvarspolitikk.
Altså, vi vet jo at teknologi har historisk sett vært ryggraden til NATOs militære overlegenhet, og også da ganske suksessfullt klart å avskrekke det som vi har sett på som våre fiender. I stor grad så har dette dreid seg da om å bygge opp vår teknologiske overlegenhet, enten det har handlet om atomvåpen, som under den kalde krigen, eller videre på 90-tallet, hvor vi begynte å snakke om revolusjoner i militære anliggender, som det så fint heter på norsk, og nettverksbasert forsvar, hvor da nye informasjonsteknologier kom inn. Og dette fortsetter jo den dag i dag. Vi snakker fremdeles om de samme gamle tingene, egentlig. Nå heter det kunstig intelligens, men i stor grad så er det en videreføring av disse debattene vi hadde på 90-tallet. Det som er viktig å tenke på når vi snakker om dette her, er jo at vi har gjort krig og avskrekking til noe som kan kalkuleres. Altså, vi er interessert i teknologien fordi den er kalkulerbar. Så vi teller ting, og vi forholder oss til det kalkylene gir. I den verden så blir jo da teknologi både løsningen på problemet, men det er også et problem i seg selv. Og i dagens debatter så ser vi veldig klart hvordan teknologi både er noe vi frykter, men også er løsningen. Og dette er en litt sånn deterministisk tankegang, som vi kaller det, der teknologien bare farer av sted, og så må vi på en måte tilpasse oss. Men så er det da viktig da å tenke på at det er mer i denne forsvars- og sikkerhetspolitikken enn bare teknologier. Og det er litt av det som statsministeren også var inne på, og som Paul også nevnte, at det er ganske mange andre måter også å tenke på sikkerhets- og forsvarspolitikk, som jeg tror det er viktig for NATO også å ta med seg inn nå i tiden fremover. Som ikke bare handler om nye teknologier, mer penger, og så får vi se da hvordan det går med langtidsplanen, og om det har tatt disse tingene over seg. Og det siste jeg ville bare si om teknologier er jo også ofte at i denne debatten rundt forsvars- og sikkerhetspolitikk, så glemmer vi også at samfunnet vårt endrer seg i takt med teknologiene. Det er ikke bare slik at teknologier er et verktøy, et middel til å gjøre det som vi allerede gjør nå, bare bedre. Men samfunnet vårt endrer oss, og det gjør også at problemer endrer seg, sårbarheter endrer seg, og muligheter endrer seg. Så jeg tror det er viktig å få tenkt litt rundt det når da vi ser frem mot de nye 75 år. Takk skal du ha. Fint, takk. Dere har vært veldig gode til å holde tida, alle fire. Jeg vil gjerne stille noen spørsmål der vi går litt i dybden på de fire temaene som dere nå har berørt. Men jeg hadde lyst til å starte med et par overordnede spørsmål til hele panelet. Dette er jo en dag der vi feirer. Og vi har hørt ganske mye om hva NATO har lyktes med. Og jeg skal ikke være en bremse på denne feiringen, men jeg synes likevel at vi må ta NATO såpass på alvor, at vi likevel også spør spørsmålet, hva er det NATO ikke har lyktes så godt med? Vi har Afghanistan, vi har Libya. Så hvem vil ta den utfordringen først? Vil du ta det sikkerhetspolitiske, så kan jeg si litt om det militære. Okay. Ja, Paul. Nei, du har jo nevnt, altså operasjonene ute i verden har jo vært en mixed bag, som man gjerne sier. Altså, Vestbalkan lykkes jo på et vis. Det er jo ikke løst, men løsningen i Bosnia-Herzegovina for eksempel nå ligger jo ikke på det militære. Løsningen i Afghanistan lå heller ikke på det militære, selv om det militære spilte en veldig sterk rolle, kanskje for sterk rolle. Og der kan man ikke kalle noe annet enn en, på å si... A failure, hva heter man på norsk, altså at det var mislykket.
Mer overordnet så har jo det jo et problem for NATO at ikke alle medlemsland lever opp til verdiene man har satt I på si har skrevet I traktaten, men det vanskelig for NATO å gjøre noe med det, fordi det altså NATO ikke en overnasjonal organisasjon. Det alle NATO-land har veto. Så hvis det kommer altså hvis det kommer kritikk av et NATO-land, så det veldig raskt å stanse det at det blir noe av I NATO ved å bare bruke det vetoet. Så NATO en vanskelig organisasjon å jobbe med, men samtidig så det en styrke. Fordi det gjør at man unngår en del temaer som eller man blir nødt til å unngå da en del temaer som ville vært splittende og overordnet NATO så det et ønske om å fremstå samlet fordi det I seg selv viktig. Mm. Det ble kanskje litt sånn intrikat svar, men ja. Ja, jeg kan... Nei, Ingrid? Ja, jeg kan føye til igjen I alt som sies, og dette med særlig 2%, altså bygge opp tilstrekkelige styrker, det kan vi jo ikke si at NATO har lyktes med gjennom alle disse årene. Mm. Og 2%, det et tall, men styrkemålene også har vi jo vært et stykke unna å nå de målene man I fellesskap har satt seg. Mm. Så det definitivt et område. Og så har vi nå et sikkerhetspolitisk situasjon som gjør at det rev I seilene, og vi ser en voldsom satsing som vi også ser her I landet. Men den burde jo kommet tidligere. Hos noen og enhver. Og så tenker jeg at NATO kunne ha kommet lenger på å koordinere kapasitetene. Det handler om styrkemålene, men at vi som allianse I fellesskap hadde de riktige verktøyene. Det som vi sier, det en rekke land som skal ha sine nasjonale forsvar, men hvis alliansen virkelig skal være sterk, så må vi også tørre å stole på hverandre og tørre å samarbeide. Og så har jeg lyst til å nevne standardisering. NATO har stort fokus på standardisering av materielle og prosedyrer og så videre. Og der heller ikke Norge best I klassen. Der kan vi gjøre veldig mye mer for å bli mer interoperable, altså kunne operere bedre sammen. Det helt kritisk, og noe jeg mener bør være et satsingsområde fremover. Mm. Og så tror jeg jo Ukraina en viktig pådriver nå I mye av dette her. Men Ukraina vil jo også bli en sånn ordentlig prøvelse på om NATO lykkes. Og vi så hva Stoltenberg gikk ut med I går. Så skal vi se hvorvidt både Norge og de andre nasjonene klarer å leve opp til de målsettingene generalsekretæren nå har satt seg. Mm. Erik Robert, vil dere komme inn på denne? Ja, altså det klart at NATO har jo lykkes med sitt hovedformål, og det å avskrekke da Sovjetunionen og alle andre på en måte. Litt av problemet med avskrekking jo at det fungerer helt til det ikke fungerer, så det jo litt sånn vanskelig også å måle det. Jeg tror jo litt av det som var innpå her jo denne, også som handler litt om den teknologiske tankemåten, jo litt at vi, ikke sant, altså militære snakker om effekter, men en stor forskjell på militære effekter og politiske mål. Og der har vi et, altså ikke sant, der det jo veldig vanskelig. Altså det vanskelig å blande de eller å få de sammen. Mm. Men man har jo også en måte å tenke på krig I Vesten som også veldig klar på at de skal ikke blandes så mye. Så vi sitter I stor grad med at militære snakker om effekter og politikerne snakker om politiske mål uten at man egentlig snakker sammen om de tingene. Mm. Og der det absolutt en del som må gjøres. Mm. Robert. Som Paul sa så NATO sina medlemmar. Och nästan alla NATO-medlemmar utom USA och ett litet antal till har ju gjort som Sverige och Norge gjorde och tagit en strategic holiday I 30 år. Så det innebär att NATO har I dagsläget, om man inte räknar med de amerikanska styrkorna, väldigt lite resurser att ställa upp på marken. Mm. Det finns fler kårstaber I NATO än vad man kan ställa upp brigader inom en månad. Mm. Så det gott om högkvarter, ont om soldater. Mm. Mm. Du nämnde krigen I Ukraina. Och situationen där på ett vippepunkt med många osäkra momenta. Jag vill gärna spöra dokker, vad har utfallet av krigen
i Ukraina og si for sikkerheten og den politiske utviklingen i Vesten fremover? Det et veldig stort spørsmål, og det vanskelig helt sikkert å svare på det. Men eller sagt på en annen måte, tenker dere at vår fremtid, våre verdier, vår regelbaserte orden, vårt demokratiske styresett, det avhengig av utfallet av krigen i Ukraina? Et veldig stort spørsmål, veldig vanskelig spørsmål, men veldig viktig spørsmål. Ja, skal jeg begynne igjen? Okay. Jeg vil, sånn jeg ser det, så et svaret delvis ja. Litt kynisk. Ja, i den forstand at hvis Russland vinner frem og vinner i Ukraina, og klarer å okkupere og beholde større deler av landet, så det et nederlag for den verdensorden og det man har kjempet for siden sånn sett, 1945, men kanskje i særlig grad da etter slutten av den kalde krigen. Samtidig så tror jeg at, igjen kynisk og kanskje dystert, men at sannsynlig utfall i Ukraina at ingen av partene vinner. At det blir en slags fastlåst konflikt, litt sånn Nordkorea-Sørkorea kanskje på et eller annet tidspunkt, hvor man får en våpentilstand, men egentlig ingen fred. Og da spørsmålet, hva vil det si for europeisk sikkerhet? Det vil jo da tilsi at man må bruke mye penger på forsvar også i mange tiår fremover, eller så lenge det varer. Og det har jo selvfølgelig konsekvenser som Støre var innom, at da må man prioritere andre ting lavere. Fordi hvis Russland taper i Ukraina, og taper skikkelig, så det vel mye som tyder på at det da vil ha konsekvenser for Putin-regime. Og da kan man jo håpe på at man får et nytt og bedre Russland i andre enden. Og da, kanskje, da vil jo situasjonen også endres i europeisk sikkerhet. Så det ikke noe tvil om at Ukraina viktig. Men jeg tror ikke det finnes noen klare ja-nei, svart-hvitt type løsninger. Jeg redd for at det blir veldig grått i veldig lang tid fremover. Ja, nei, jeg støtter det som sier, så det ikke noe tvil om at hvis Russland skulle vinne i Ukraina, hvis man kan snakke om det, så det en langt mer ustabil situasjon og uforutsigbart. Og derfor ønsker vi for enhver pris å bidra til at Russland taper. Jeg nesten enig at det i hvert fall sikrere, at da det stabilt. Og derfor så gjør vi også både politisk og militært tung innsats nå for å bidra, både med donasjoner og trening og all form for støtte. Og tenker at det handler om vår egen sikkerhet og forsvar av Norge, ikke bare å støtte Ukraina. Putins mål är ju inte bara att besegra Ukraina, utan det är att göra Ryssland till den dominerande makten i Europa. Och skulle Ryssland vinna över Ukraina så hamnar vi i ett mycket farligt läge. Visserligen är det tänkbart att västen då skulle kunna samla sig och bjuda motstånd, men förbjuda det 50 mil västerut så att säga, längs Polens gräns. Men det är också möjligt att västländerna skulle bli oense sinsemellan, och en del skulle säga att vi kan anpassa oss, och då skulle Putin nå sitt mål, som är så att säga, ett finlandiserat och försvagat Europa som inte längre har banden till USA. Erik? Ja, alltså det är flera, vad utfallet blir är ju så klart att det är ju lite förande för vad vi diskuterar här. Men alltså det verkade ju som om Vesten generelt levde ganske godt med at Russland hadde okkupert en stor del av Ukraina fra 2014 til 2022. Altså, vi endret jo ikke alt i løpet av de 8 årene, selv om situasjonen var det den var. Og jeg tror at, ikke sant, altså, sånn kynisk sett, hvis vi skal si det, så tror jeg at det er jo en situasjon, en frossen konflikt der, er jo en situasjon som man kanskje kan leve med. Et helt annet spørsmål er jo selvfølgelig hvis de klarer å okkupere hele Ukraina. Beste utfallet er jo selvfølgelig hvis de blir kastet ut og taper. Men igjen, altså, jeg vet ikke i hvilken grad det har noe å si for den internasjonale rettsorden eller våre verdier. Tror jeg ikke det har så mye å si. Altså,
der det også litt at vi må jo ikke glemme at, at vi I Vesten også bruker jo militærmakt en del steder som kanskje ikke resten av verden helt enige om at man burde gjøre heller. Så det jo et litt sånt tveget sverd dette her. Men det jo helt klart at mye står jo på spill I Ukraina, det jo ingen tvil om. Ja, jeg skal komme tilbake til og gå litt sånn dypere inn I noe av dette, men jeg tenkte at vi nå vil jeg gjerne spørre litt individuelle spørsmål på det dere snakket om I sted. Ingrid, først til deg. Hva mener du har vært de viktigste grepene eller beslutningene I forhold til det militære samarbeidet gjennom NATOs 75-årige historie? Det har vært mange, men jeg tror nok særlig, som jeg var forsiktig inne på 2020 og den nye militære strategien, som handlet om den gjeldende trusselen, å kunne forsvare seg, altså både deter and defend, avskrekke og forsvare NATO-alliansens territorium mot også nye trusler. For det her vi ser den virkelige moderniseringen I at vi tenker alle domener, inkludert cyber og space. Og det også her vi virkelig ser at totalforsvaret får en viktig, hva skal vi si, revitalisering, men på en annen måte enn det vi så med det gamle totalforsvaret vi kjente, nettopp fordi vi får cybertrusler, altså helt andre, mer hybride trusler som også NATO I større grad tar inn over seg. Og så det overskriften I det her. Det handler ikke sant, om en kommandostruktur. Det handler om planverk, som helt sentralt. At vi har et, ikke bare et planverk, vi hadde vel et fra 67, tror jeg. Men vi får et planverk som faktisk realistisk. Det kritisk, at et planverk må jo være finansiert eller, eller være styrker for å løse. Og så... skal vi se, det ja, det viktigste. Og det også tungt på logistikk, host nation og en del av disse områdene, som også treffer totalforsvaret tungt. Mm. Jeg tenker det I hvert fall veldig viktig sentral utvikling, som nå egentlig fortsetter for fullt nå de siste par årene I lys av Ukraina. Mm. Et annet spørsmål til deg, Ingrid. Hva betyr etableringen av Joint Force Command I Norfolk for Norge? Og hvilken rolle vil Norge ha I kommandoen? Nei, Joint Force Command har vært sterkt ønsket fra norsk side. Mm. Det har med fokus på nordområdene, og det har med at vi helt avhengig av støtten fra lenger vest, og sånn sett et veldig riktig grep. Og derfor så vi, fordi vi tror det en riktig organisering, og ikke minst nå med nye NATO-medlemmer, så ønsker vi selvfølgelig også å bidra til at det blir en velfungerende kommando. Mm. Og I det så skal vi være I førersetet når det gjelder å bemanne. Dette gjør vi I godt samarbeid med våre allierte selvfølgelig, inkludert våre nordiske nye medlemmer akkurat nå. Ha god dialog, blant annet når vi nå byr på stillinger og prøver å bygge best mulig kompetanse for å lykke med oppbyggingen I Norfolk. Så den på en måte både ønsket, og vi gjør det vi kan for å bemanne. Og så betyr ikke det at det skal gå på bekostning av resten av NATO. Nettopp. Og du nevnte Norden, og det har vært nevnt flere ganger. Men kan blokke Norden I NATO være en risiko eller føre til en risiko for fragmentering. Og jeg vet jo at balterne kanskje også litt oppmerksomme på den nordiske blokken som en eventuelt blokk som glemmer Baltikum for eksempel. Da. Ja, og det har vært en del spørsmål om det, og vi har sågar fått litt sånn pekefinger fra våre, inkludert våre norske I NATO, at det snakkes litt om faren for fragmentering, faren for sterk fokus I nordområdene. Så det tenker jeg det skal vi ta på alvor. Men jeg tror samtidig vi må se at dette først og fremst en betydelig styrking, og at NATO avhengig av sterke regioner hvor man jobber godt sammen. Det også bra for oss som de gjør I sør eller øst eller vest, holdt jeg på å si. Så det ønsker vi, det fremelsker vi. Men
det betyr samtidig at vi ikke må bli så navlebeskuende, at vi ikke også støtter opp og har god forståelse for de utfordringene NATO har i andre regioner. Og det betyr at vi kommer eller ikke til å tømme de andre hovedkvarterene. Vi kommer nok av det vi bygger opp i Norfolk og hente ut en del av de stillingene fra andre steder i NATO. Vi har rett og slett ikke mennesker og kompetanse nok til å, til å bare bygge og bygge ute. Men vi skal fortsatt ha vårt fotavtrykk og følge godt med og bidra også i andre deler av NATO for å unngå fragmentering. Mm. Og hva kan, eller hva gjør Norge for å bidra til å integrere de nye nordiske medlemmene i NATO? Ja, nå det tett og god dialog, opplever jeg, på alle nivåer, altså fra topp politisk ledelse til, til oss i forsvarsledelse og styrkesjefer. Og nå forsiktig også stadig mer totalforsvaret. Så vi har jo Nordefco, som et samarbeid som, ja, nå husker jeg ikke hvor mange år vi har hatt det, siden tidlig 2000, mener jeg. Og det har vært en veldig fin, hva skulle jeg si, bærebjelke i forhold til å inkludere i NATO, for vi fortsetter jo egentlig med mye av det vi har gjort bilateralt, bare at nå har vi helt andre forutsetninger for å lykkes med det. Så vi jobber tett om kommandostrukturen, oppbygging i Norfolk, eventuelt hvordan man skal drive kommandoen i nærområdene, temaer, tett møtestruktur, og ikke minst trening og øving. Og så ser vi på en del av de utfordringene vi har med kryssing av landegrenser, og så videre, som viktige for å kunne forsvare oss på en best mulig måte. Så det på mange arenaer. Jeg nesten bekymret for at det for mange møter og for mye reiser, så vi må finne en balanse her. Men jeg opplever at vi jobber veldig tett og godt sammen, og at svenskene og finnene også sånn positivt hvor de ber om støtte på det som nytt for dem. Kanskje et siste spørsmål til deg i denne omgang. Hva vil du si er de, og du har berørt allerede egentlig da, men hva er de viktigste militære utfordringene i samarbeidet i NATO i dag, sånn som du ser det? Ja, jeg synes det jeg var inne på med det å nå styrkemålene. Ja. At når vi setter oss mål, så må vi ta det på alvor, både Norge og de allierte. Mm. Og så det dette med standardisering, hvor vi virkelig kan gjøre en stykke innsats for å bli enda bedre koordinerte i både materiell og prosedyrer. Ja. Mm. Takk skal du ha, Pål. Da går vi videre til deg. Du snakket om verdigrunnlaget til NATO. Jeg lurte på om du kunne utdype det litt mer. For eksempel, hva kan NATO gjøre for å sikre at medlemslandene lever opp til verdiene i traktaten som du var inne på? Før jeg begynner, så bare lyst til veldig, veldig kort kommentere det Ingrid Gjedde her sa. At jeg var så heldig å være med på Nordic Response. Jeg satt i spilstaben på Joint Warfare Center i Stavanger og var med på, for så vidt, når det svenske flagget ble heist. Mm. Men min kommentar er bare det at Danmark også har nå meldt seg på veldig tydelig i den nordiske sammenheng. Ofte så har Danmark vært litt sånn tilbakeholden og litt på utsiden, men de var veldig tydelige til stede og aktive under Nordic Response, i hvert fall i Stavanger, hvor de ville være med. Det var veldig tydelig. Så det var interessant å observere. Men til spørsmålet ditt, så jeg har allerede vært litt inne på det, at det litt vanskelig for NATO å gjøre noe med når NATO-land ikke lever opp til verdiene. Men samtidig så jobber også NATO-hovedkvarteret og NATO som organisasjon med en rekke tema som da ment å liksom fremme verdier og fremme, kall det de riktige tankene da, i NATO-land. Og et eksempel vel på det, som kom tydelig fram, for så vidt under operasjonen i Afghanistan, men også mer generelt, jo dette med kvinnefred og sikkerhet, som et tema i NATO, som på sitt står på agendaen, og det jobbes med, selv om det ikke synes så veldig. Mm. Et annet eksempel dette med godt styresett, og at man kjemper mot korrupsjon. I NATO så heter det Building Integrity. Og det å hjelpe både partnerland, men også NATO-land på å sikre at anskaffelser og på å si generelt forsvarsbevilgninger brukes på en god og ikke korrupt måte, for å si sånn. Og det også noe man hjelper Ukraina med i disse dager. Ukraina har lenge hatt et kjempestort problem med korrupsjon, og det noe nå
mange organisasjoner hjelper med, men også NATO her under Norge. Og også norske altså forsvarsmateriell, hva står det så? Forsvarsmateriell. Forsvarsmateriell heter det nå. Ja. Jeg leder jo da NATOs arbeid med å bygge opp en sånn materiellorganisasjon i Ukraina, som et eksempel på det. Mm. Så det skjer veldig mye mer i NATO enn det som synes i nyhetene og ofte selv på NATOs nettsider. Mm. Jeg vet at du, Paul, har jobbet med liksom NATO i forhold til også Kina, og liksom sett litt utover. Og det er jo et tema vi ikke har berørt så langt i dag, men som er viktig og som er på, også på agendaen. Så jeg vil lurt på om du kunne si litt grann om hva NATO, sett fra ditt perspektiv, kan gjøre for å møte utfordringene fra Kina. Det er ikke noe tvil om at det var USA som satte Kina på agendaen i NATO, selvfølgelig av i egeninteresse, men siden, altså det skjedde det kom virkelig på agendaen i 2019 med denne 5G-saken, altså med ny, altså sånn mobilt nettverk, hvor USA var veldig tydelig på det at man ønsket ikke at allierte skulle bruke Huawei og andre kinesiske selskap til å bygge ut det nettverket. Og siden den tid så har man også sett en oppvåkning i Europa, hvor en rekke europeiske land av egeninteresse, ikke fordi det bare skal blidgjøre USA, har skjønt at vi må være årvåkne og passe på hva Kina foretar seg. Og det gjelder jo veldig stor grad det tema som Erik har snakket om her, med teknologi. Og det er et mål nå at det skal ikke bli Kina som utvikler den nye standarden for 6G eller 7G eller hva det nå enn blir hetende. Det må helst være et demokratisk land, for å si det på den måten. Og det er også en sånn kjerne i samarbeidet, særlig med Sør-Korea og Japan, som jo er teknologisk ledende. Ellers så er det jo også mye av arbeidet på Kina i NATO. Det dreier seg om å lære av landene i regionen om hvordan håndterer man alt fra sosiale medier, altså kinesisk hybridkampanje eller hva man skal kalle, hvordan kan man bli bedre til å håndtere det også i Europa. Et annet tema igjen er strategiske investeringer, hvor man ser hjelp av hverandre og utveksler erfaringer og best practice, som man kan gjerne kalle det, hvordan skal man sikre at altså kritisk infrastruktur blir på igjen riktige hender. Men for å ta en oppfølging, tenker du at NATO bør eller kommer til å få en rolle dersom Kina skulle angripe Taiwan? Ikke direkte. Fordi NATO-traktaten gjelder jo kun i det nordatlantiske området. Og Taiwan er jo ikke et medlem av åpenbare grunner. Og jeg tror heller ikke USA ville se mot NATO som en organisasjon for å få støtte i en eventuell krig med Kina over Taiwan. Det USA vil se mot er jo europeiske allierte. Og de vil nok også se mot Europa og NATO som en støtte på andre måter. At man med kanskje mer EU, med at man eventuelt innfører sanksjoner mot Kina, eller på annen måte bistår. Så vil man også se mot NATO for å overta ansvar, eller dra en del, større del av byrden andre steder, slik man for eksempel så under Gulfkrigen i 1990-91, hvor europeiske land tok over en del av de oppgavene, eller det ansvaret som USA hadde i Europa. Så jeg tror nok NATO vil få en rolle, men ikke en direkte rolle i å forsvare Taiwan. Et siste spørsmål til deg i denne omgang. Det var snakk om å opprette et NATO-kontor i Tokyo. Frankrike stoppet det. Ja. Kan du si noe om det? Ja. For dette er et sånt eksempel på at NATO ikke... Altså det er mange meninger blant NATO-land, og Frankrike som det tydeligste, men med støtte fra andre, ønsker ikke at NATO skal bli for bredt, for å si det sånn. De ønsker at NATO skal forbli en organisasjon som har med kollektivt forsvar i Europa å gjøre. Og så viser da til Frankrike til EU for alle andre spørsmål. Så for eksempel dette med strategiske investeringer og det som går inn på det økonomiske, det ønsker at Frankrike skal skje i EU. Fordi de ønsker å fremme EU, at det ikke skal være noe i NATO. Og Frankrike, vil jeg tro, leste da opprettelsen av dette kontoret som det var planlagt i Tokyo, som et tegn på at nå beveget man seg inn på et område hvor Frankrike ikke, som Frankrike ikke så seg tjent på. For det har også vært
diskutert og diskuteres om å opprette NATO-kontor andre steder, og der virker ikke som Frankrike har noen problemer. Mm. Så det nok mer dette her med, liksom dette med Kina og med balansen globalt, som hvor Frankrike igjen da forsøker å fremme EU som den rette europeiske organ for dette. Mm. Flott, takk. Robert, da det din tur. Du har snakket om Sveriges omstillingsprosess, blant annet. Og jeg lurte på om du kunne gå litt mer i dybden. Du var ganske kort. Altså, det har jo vært, som du sier, det har jo vært nærmest et jordskjelv i Sverige i den reisen der man har gått fra nøytralitet til NATO-medlemskap. Og vi hørte jo Ninnestø snakke om et veldig sånn konkret tidspunkt som førte til den omveltningen eller snuprosessen i Finland med talen til Putin. Var det det samme øyeblikket som førte til endringen i Sverige? På ett sätt så har det varit en långsam process. Man kan säga att den processen började med kalla krigets slut. Och samtidigt så var det en ekonomisk kris. Och då skrev regeringen i en fotnot till en krisproposition att vi önskar förtydliga vår vilja att gå med i EG, som det hette då. Så att när Ryssland inte längre var farligt så behövdes inte längre neutraliteten i den gamla versionen. Och då kunde man använda EU som det blev som räddningsplanka för ekonomin. Och sen över tiden så blev svenskar europeer genom osmos. Vi vande oss vid det att det var roligare att bedriva resultatpolitik i Bryssel än att bedriva plakatpolitik på Sergels torg. Och det där skedde steg för steg. Och så var det samarbetet i Partnership for Peace i Bosnien som var jättebra för att legitimera samarbete med NATO. Därför det var för att förhindra nya Srebrenica. Bra, tick tillbaks. Så det gick långt för att liksom steg för steg. Men ändå så fanns det kvar inom det socialdemokratiska partiet de som jag kallar för de gammeltroende. Alltså de som fortfarande trodde på Olof Palme-paradigmet och den moraliska stormakten och nedrustning och sånt. Mm. Kärnvapenmotstånd. De var så pass många så att de skulle riskera att gå till kommunisterna om socialdemokratiet bytte fot. Så att då var det ryska angreppet på Ukraina och Finlands omsvängning som blev avgörande. Mm. Och det gick inte lika snabbt som hemma hos Sauli Niinistö. Mm. Det var några veckor där när statsministern wobblade. Men sen insåg hon att när Finland går med så kan vi inte stå utanför. Mm. Och i en mycket citerad artikel av två politiska reportrar, enligt den så sa Ann Linde, jävla Finland, nu måste vi också gå med. Nettopp. Men vad tänker du blir Sveriges roll i NATO? Kan du säga något om det? Jag hoppas att det inte ska bli Bror Duktig som är skolmästare och säger ni ska göra det på det här sättet. Men det är ju svenskar som vi är. Jag tror att för det första, Sverige kommer att behöva anpassa sig till att vara en lagspelare istället för att sitta på läktaren och högljutt kommentera hur man kunde göra saker bättre. Mm. Och vi behöver anpassa oss till att vara ett bakre land och transitland. Så att säga, de i Sverige som har hållit på med försvar, de har bevarat bilden av Sverige som frontstat från kalla kriget. Så det var hela tiden ett angrepp på Sverige man tänkte sig. Mm. Nu behöver vi ställa in oss på att det är ett anfall mot Estland, Lettland, Litauen, Polen, Finland. Och det är de vi ska försvara. Och vår roll blir en annan. Och det är en stor omställning, men det är görbart. Så att jag hoppas att den blir konstruktiv. Mm. Men kan du si noe om hva du tror blir vanskeligst for Finland i den omstillingen? Vanskelig for Sverige? Ja. Ja, det er vanskelig. Jeg mener,
att tänka som en allierad, att inte bara tänka på det sätt som vi har gjort i 200 år att oj, nu tog det eld i Norge, men det tog inte eld i Sverige. Ja, men så bra då. Oj, nu blir det krig i Finland. Vi tar emot några av barnen, skickar lite hjälp, men vi vill inte ta någon risk. Alltså det, att solidaritet är någonting som betalas i blod och pengar och risk, och inte bara i ord. Det är en jättestor omställning. Mm. I noen europeiske land og også i NATO så har jo kjernevåpendiskusjonen også kommet opp igjen. Det noe som man har begynt å snakke om i det hele tatt i Sverige? Vi har begynt å tale med svenskene om livets realiteter, om blommer og bin. For svenskene har levt i en barnkammare i 50 år og trott i en barnkammarvärld der barnen kommer med storken. Och freden kommer av att barnen sjunger om freden. Nu måste vi förklara för dem att freden kommer genom kärnvapen. Och det är lite jobbigt för en del. Så vi har en pedagogisk utmaning. Ja, nettopp. Då går vi vidare till Erik. Du snackar om teknologi. Låt oss se närmare på det. Vilken roll har teknologi i NATO, eller i måten NATO tenker forsvars- og sikkerhetspolitikk? Ja, altså i stor grad, altså, liksom, bortsett fra disse mer organisatoriske delene av NATO, så spiller teknologien en helt sentral rolle. Altså, vi snakket jo om kjernevåpen, som er jo liksom ryggraden i avskrekkingen der. Og så er det jo, ikke sant, den som jeg snakket om litt i sted, er jo dette her med at man har søkt etter teknologiske løsninger på problemet Sovjetunionen i gamle dager. Man ønsket en militær overlegenhet som var kvalitativ, ikke kvantitativ overlegen. Og da så man jo etter ulike typer teknologier. Dette har jo også en lang tradisjon i militærtenkning og militærteori, at det er teknologiene som er egentlig løsningen på sikkerhets- og forsvarsutfordring. Men i dag så tror jeg at litt av disse utfordringene har endret seg, også fordi at dette såkalt etablerte militærindustrielle komplekse kanskje har endret seg litt. Det er andre aktører her på banen, altså det er andre teknologiske selskaper som man ikke er vant til å jobbe med tidligere. NATO forsøker jo nå å sette opp sånne startup-fond for å få ulike små startup-selskaper til å bidra inn i det forsvaret, inn i NATO da, sånn generelt. Og der tror jeg at man vil se ganske mange utfordringer egentlig, hvordan man blir med på det. Altså, i Norge så har vi jo denne såkalte trekantmodellen, ikke sant? Men industrien der er jo den ganske etablerte norske forsvarsindustrien, og den har jo i stor grad litt et monopol i den trekantmodellen i Norge. De andre aktørene som kommer inn nå er litt annerledes. De jobber på en annen måte, de søker profitt på en annen måte. Så det kommer til å bli interessant å se på den utviklingen der. Og så, som jeg alltid sier, så er man må være litt var for at teknologier er ikke løsning på alt. Selv om man alltid ser den veien. Men hva tenker du i forhold til krigen i Ukraina? Hva viser den oss om teknologiens betydning for krig? Kan du si noe rundt det? Altså, det er jo helt klart, det er jo ingen tvil om at det krever mye ammunisjon. Det er en helt klar en hard materialitet i den krigen som er. Så er det jo en del ting ved den måten man krigfører der på som er interessant. Det er jo ingen av de som ordentlig har fått luftherredømme som vi i Vesten er helt totalt avhengig av hvis vi skal krige på den måten vi har tenkt å krige. Altså manøverkrigføring NATO-vis fungerer ikke uten luftherredømmere, for eksempel. Og det ville være en utfordring hvis ikke NATO i en krigssituasjon klarer det.
Nå det jo også interessant at ikke sant, altså, veldig mange av, ikke sant, man snakker om droner her i Norge. Det prat om at vi skal kjøpe disse her store overvåkningsdronene, for eksempel. I Ukraina ser vi at det de aller billigste kommersielle dronene som gjør den store hovedforskjellen. Ikke disse store, og det ser vi også fra russisk side, at det de små, veldig billige tingene. Mm. Ammunisjon også, artilleri, billig, ikke sant? Og dette jo også da et problem i Vesten, at ikke sant, ammunisjon i Vesten koster mye penger, fordi de mer avanserte enn disse gamle dumme tingene. Så, ikke sant, så det jo da også, som vi snakket om tidligere, da, en omstilling, altså en industriomstilling som må til eventuelt. Men jeg ser ikke på ikke sant, Ukraina generelt som et sted hvor altså, det veldig mange teknologier som blir utprøvd, men man ser også store svakheter med en del teknologier. Elektronisk krigføring gjør en viktig jobb for å hindre de mer moderne systemene. Så det ganske mange sånne ting her, så jeg tror vi må også tenke gjennom. Så kan man jo si generelt om det teknologiske økosystemet. Nå jo at store plattformer som vi har vært veldig vant til i å bygge, ganske sårbare mot ulike ting. Og det ser vi også på Svartehavsflåten til russerne, for eksempel. At store ting forsvinner fort fra overflaten. De sårbare. Ja. Og det et tema som jeg gjerne vil bringe dere andre inn i forhold til, altså dette med erfaringslæring fra Ukraina, og du har da allerede vært inne på dette med ny gammel teknologi, high-low tech og så videre. Men jeg lurer på også til dere andre da, hva det vi kan lære av den pågående krigen, altså i forhold til stor krig, i forhold til også konkret Russlands styrker og svakheter, i forhold til hvorvidt dette, eller det vi lærer og ser i Ukraina, bør det påvirke vår utvikling av forsvarskapasiteter? Bør vi samarbeide enda mer med allierte, og så videre, og så videre? Ingrid? Jeg kan begynne. NATO har et eget erfaringslæringssenter i Portugal, så NATO tar dette på høyeste alvor. Mm. Og så opplever jeg jo at hver av medlemslandene i all hovedsak bygger opp sine egne. De som ikke har gode arenaer for det fra før bygger det opp. Det skal vi også gjøre her hjemme. Mm. Og det jo interessant å se. Jeg tror mange av oss overrasket over spennende i krigføringen. Fra det i hvert fall jeg selv trodde egentlig var historie i måten man driver skyttegravskrigføring. Og russisk taktikk og doktrine som jeg lærte på krigsskolen i kaldkrigstid på 80-tallet. Er høyaktuelt i dag til høyteknologi med droner og også cyber og space har jo en viss effekt. Jeg hadde kanskje trodd den skulle få større, altså slå ut infrastruktur og den biten. Så det i hvert fall veldig, veldig mye å lære, også av de moderne våpnene vi sender dit og de gammeldagse. Så at vi må bygge opp, eller sørge for erfaringslæring hele veien, helt kritisk, og at vi bygger opp gode systemer for å ta det inn fortløpende. Det gjøres masse nasjonalt, høyskolen gjør en del, det gjøres i forsvarsgrener, det gjøres i industrien, ikke minst. Men det viktig at vi får samordnet det, både nasjonalt og i NATO, sånn at det bidrar til vår utvikling. Mm. Paul? Ja. Det meste har vel kanskje blitt sagt, men og jeg enig i det. Det ene punktet at man skal kanskje være forsiktig med ikke være for på å si, tydelig i hva man... Altså, det ikke sikkert alt vi ser i Ukraina noe som vil gjentas dersom det skulle bli en krig mellom NATO og Russland. Mm. For eksempel dette med luftmakt. Jeg tror nok at, i hvert fall sånn det ser ut nå, så vil nok NATO fort kunne klare å skaffe seg luftoverlegenhet, fordi man Nå har altså ikke Russland klart å knekke det lille ukrainske luftforsvaret og etablere luftoverlegenhet i Ukraina, så hadde de slitt veldig med det i NATO. Det jo bare å se på de nordiske landene, 250 moderne kampfly om ikke mange år. Det skal bare det ville Russland slite med.
Så det vil bli en helt annen konflikt. Men et annet tema som har vært innom her er dette med kostnad versus på å si, de våpensystemene og det vi utvikler, som en veldig lærdom jeg tror vi skal ta med oss veldig tydelig fra Ukraina, at det å skyte på å si, luftvernmissiler som koster millioner av kroner mot droner som koster tusenvis av kroner, ingen god idé. Det ikke bare der, jeg ser jo også nede i Jemen og i Rødehavet, ikke sant, at hvordan det skytes billige droner mot store fartøy, og de bruker altså veldig dyre forsvarssystemer for å ta disse ut. Det en lærdom man må ta med seg. Og for å være litt sånn kontroversiell og stygg, altså i Norge så bygges det jo en veldig fancy og flott drone som heter Black Hornet, som liten, og for mange år siden så hørte jeg at den kostet 300 000 kroner per stykk. Så jeg holdt et foredrag en gang hvor jeg utfordret de som jobber med slikt i sektoren om at det lurt å kjøpe denne, som koster kanskje en halv million i dag, og kunne kjøpe da, si tusen av den da. Du vil jo miste dem også. Eller det lurere da å kjøpe noe billig som ikke nødvendigvis produseres i Norge, men som du får tak i for en tiendedel av prisen, som du bare bruker som ammunisjon til? Ok, da mister vi en bruker, tar vi neste. Ikke sant? For meg så fremstår det kanskje det siste som mer fornuftig, men der kommer jo da også andre vurderinger inn, tydeligvis. Da, ja. Robert? Det har dragit massvis med lärdomar av kriget och det finns flera texter som jag har skrivit om det här på FOI:s hemsida och i Survival, så jag ska inte gå in på dem nu. Men jag tror att den övergripande lärdom är att ryssarna är mycket sämre än vad vi trodde innan kriget, men de lär sig. Ja. Och så att vi inte får det krig som vi önskar, utan vi får det krig som det blir. Och vi får utkämpa det med de grejer vi har, inte med de grejer vi har planerat att skaffa. Och det där är en stor synd i västen, för vi har drömt i de fina koncepten och sådär. Men så har vi inte skaffat de här grejerna som behövs för det i hela kedjan. Och jag tror att en lärdom man kan dra av att vi trodde att utnötningskriget låg i det förflutna, det gör det uppenbarligen inte. Och för att möta utnötningskriget krävs en massproduktion. Och det klarar inte de etablerade försvarsindustrierna av. Utan vi måste göra som pandemin, när vi tog in producenter som producerade annat. Som ställde om till att producera. Och det innebär att vi måste förenkla designerna. Inte göra fullt så smarta granater, men kunna tillverka dem i 10 000-tal istället för 100-tal. Du snakket litt om det allerede, Erik. Vil du komme inn på det, eller? Nei, altså, jeg tror at det som ble... Altså, det man må forvente seg at det ikke blir som man håpet at det skulle bli. Det helt klart. Og så tror jeg at det veldig viktig å satse på det felles operative. Og der har det jo i hvert fall i Norge vært et litt problem med debatten, at grenene i stor grad bestemmer seg for hva de har lyst på, og så legger man på det fellesoperative senere, at man ikke tenker fellesoperativt før man begynner å snakke om plattform. Det tror jeg en omstilling som vi må gjøre i Norge. Og det håper jeg at vi kan gjøre, fordi det er den andre veien er mye vanskeligere, rett og slett. Og vi gjør det i større grad, altså. Ja da, men hvis vi ser på fagmilitære råd og sånn, så er det veldig mye hva de forskjellige grenene ønsker seg, først og fremst. Den debatten kan vi ta en annen gang. Vi nærmer oss at vi må gå inn for landing, men jeg har et par ting til som jeg hadde lyst til å bare høre kort med dere. Og det ene er jo det som ble nevnt i den første bolken i forhold til det som kom fra utenriksministermøtet i Brussel i går om at NATO skal ta større ansvar for å koordinere innsatsen i Ukraina, inkludert dette fondet på 100 milliarder, en slags sånn institusjonalisering for å verne om politiske, eller verne mot skiftende politiske vinder. Men er ikke det, altså det høres jo umiddelbart veldig fornuftig ut, og samtidig så tenker jeg at er ikke man ganske sårbar likevel for dette i en konsensusorganisasjon som NATO? Altså sårbare for en Orbán eller en Trump som ikke vil da. Og det er jo et eller annet med, du trenger ikke å svare direkte på det nødvendigvis, men det er jo et eller annet som er litt sånn spennende og utfordrende i tida fremover i forhold til NATOs politiske samhold. Hvordan ser det egentlig ut? Altså med ungarere, slovenere, tyrkere og potensielt da en Trump-administrasjon.
Så om dere har noen, noen synspunkter på dette? Jeg skal jo være veldig forsiktig med å gå inn i politikken, så jeg burde jo ikke si noe som helst. Men jeg har jo tro på det i form av at det blir et visst grad av gruppepress, fordi vi må samordne oss, og det er viktig at man fortsetter å gi og fortsetter å bidra. Og frykten for at, at vi går lei er farlig for vår sikkerhet. Og derfor så tror jeg på at NATO kan bidra til å holde, hva skal vi si, giverviljen oppe, og at vi er koordinerte i innsatsen. Og jeg synes jo til en viss grad vi er det, men at det er et stykke vei å gå, og sånn sett viktig. Og så har ikke jeg helt fått med meg hvor, hvor disse milliardene kommer fra, altså hvordan man skal reise dette fondet. Så jeg er nysgjerrig på den delen. Ja, Paul? Ja, bare ta tak i det siste, altså, det er ikke besluttet. Jeg tror dette er mer en idé og et forslag. Enn, altså, jeg tror det er ganske langt fram til det blir virkelighet. NATO har jo allerede noe de kaller Comprehensive Assistance Package for Ukraine, som er vel 500 millioner eller noe sånt, som man jo, slik jeg forstår, sliter med å få nok penger til. Så hvordan man skal klare 100 milliarder er en utfordring, for å si det sånn. Og man skal nok vokte seg for å love ting man ikke klarer å holde. Det er ikke lurt for NATO i lengden. Samtidig så er det viktig å ha ambisjoner. Og jeg vil jo gjette på at en tanke bak, bak dette forslaget er nettopp å gjøre støtten til Ukraina mer framtidssikker, i den forstand at hvis man får samlet dette i NATO, får liksom NATO-paraply og en hatt på det, så vil det være vanskeligere for Orbán, Trump og andre og liksom tulle for mye med det. Altså, ja, de kan ødelegge mye som landsleder og si nei, men terskelen er tross alt større når det er en samlet sak i NATO, spesielt for mindre land, type Ungarn, som lager problemer, men som til slutt stort sett gir seg, fordi det er ikke verdt den politiske kostnaden. NATO har historisk vært rett duktig på at hitta pragmatiska lösningar, men det har tagit tid. Man måste pröva olika, man måste öppna olika dörrar och se, finns det en väg framåt här? Och det är inte säkert att den dörren som Jens Stoltenberg har öppnat blir den dörren som blir den slutgiltiga, men det är en del av en process, tror jag, som kommer att sluta med att det blir någonting stabilare. Och man har hittat workarounds historiskt. Erik? Ja, altså, hvis vi kan ta det litt opp også, så er det jo spørsmål om ikke bare Ukraina, men også sant, i hvilken grad interessene til Amerika i Stillehavet vil ikke sant, være problematisk for NATO, og hvordan de går videre. Ja, vi snakket jo litt i sted om denne litt regionaliseringen, altså ikke sant, de nordiske og de i øst og de i sør, og så, ikke sant, altså USA har jo klare interesser der borte, så det er jo interessant å se om man i det hele tatt klarer å samles rundt da Ukraina til slutt. Og jeg tror at det er viktig å også tenke nå om Ukraina, og ikke disse litt langsiktige tankegangene, som også selvfølgelig er veldig viktige, men det som Ukraina trenger nå er også noe man må finne ut av. Kjapt. Ja, bare et kjapt kommentar til, altså, for, altså, det er to hovedtrusler i NATO, det er Russland, og så er det terrorisme. Det er de som er liksom, vedtatt, det står i strategisk konsept og så videre. Og det gjøres også mye på den, det som kalles altså, terror-sør-trusselen. Og et arbeid som også Norge er med på, har liksom, støttet opp under det, at NATO må også se sørover og se på utfordringene som ligger sør for alliansen. Det vet seg alt fra liksom, migrasjon type den ting, men her, et annet tema har vært dette med liksom, den globale narrativet, ikke sant? Hvordan får man verden med seg? Når Russland og Kina er i Afrika, mener jeg, ikke sant? Og snakker om sine syn på det, så har man også begynt i NATO å snakke om dette må vi samordne om, hvordan vi snakker om vår oppfatning av hvor verden går hen i land som for eksempel i Afrika. Tusen hjertelig takk. Vi gir dere en god applaus. Greit, da starter jeg bare. Mitt navn er Benedikte Røvik. Jeg er president for JATA Norge. Jeg har sittet i Forsvarskommisjonen for Venstre, og som leverte sin rapport 3. mai i fjor.
og også da aktiv også politiker I Venstre. Han sitter ikke på Stortinget, bare sånn har ryddet opp I det. Men jeg her som president av IATA Norge, som da en politisk neutral organisasjon, et ungdomsnettverk. Det står da for Youth Atlantic Treaty Association, så vi bruker jo å si at vi ungdomsorganisasjonen til den norske Atlanterhavskomiteen. Og vi har 8 lokallag her I Norge, og vi har et stort internasjonalt nettverk med mange forskjellige IATA-land, som en del av det internasjonale nettverket. Så vi arrangerer også denne helgen her den årlige sikkerhetskonferansen vår, Nordic Security Conference. Dette den 19. Gangen vi gjennomfører denne konferansen. Neste år så blir det også jubileum, kanskje blir kake da også. Men det ikke det vi skal snakke om her I dag, som dere også blitt fortalt gjennom dagen I dag. Det mørke skyer I Europa med fullskala krig som startet alt da I 2014. Det tungt alvor som hviler over oss. Russland den største og direkte trusselen for euroatlantisk sikkerhet. Og Kina ruster opp og snart verdens største økonomi, og kan også om få år forbigå USA til å bli den største marinen. Og Kina nå for første gang også omtalt I NATOs nye strategiske konsept, og beskrevet da som en sikkerhetsutfordring. Et krevende sikkerhetspolitisk landskap I en stadig mer uforutsigbar verden, og vi har nå også, som sagt, fått et nytt strategisk konsept, som konsentrerer seg om avskrikking og forsvar, kriseforebygging og håndtering, og samarbeid om alliansens sikkerhet. Mange snakker om at alliansen har kommet hjem. Her hjemme har vi fått flere rapporter og anbefalinger, her under Forsvarskommisjonen, som jeg var en del av, som leverte sin rapport. Alle beskriver et stort alvor. De beskriver også en norsk forsvarsevne som ikke står I stil til den sikkerhetspolitiske bildet og verden vi lever I, og med store mangler. Men det ikke bare mørke skyer. Vi har I dag 32 medlemsland I NATO. Hele Norden samlet I en felles forsvarsallianse. Alliansen har stått stødig og styrket seg etter fullskalakrigen på Ukraina. Og flere land har også forstått alvoret og ruster nå også opp. I morgen så legger regjeringen fram langtidsplanen til forsvarssektoren. Og statsministeren og regjeringen har gitt klare signaler om at det kommer et historisk og betydelig løft I investeringene til forsvarssektoren. Her I dag så har vi samlet noen av ungdomspartiene, kanskje fremtidige ministre eller statsministre, som skal være med på å avgjøre, til å diskutere hva NATO har betydd for norsk sikkerhet og hvordan Norge skal innrette seg som NATO-medlem I årene fremover. Til min høyre side så har vi Ola Svenneby, leder av Unge Høyre, som Nils Foren, politisk nestleder I Senterungdommen, og så har vi Gaute Skjervø, nestleder I AUF, og Hans Fredrik Jakobsen, internasjonal leder I Unge Venstre. Velkommen. Og gratulerer med dagen, ikke minst. Jo, takk. Jo, takk, takk. Bare veldig kort til selve seansen. Panelsamtalen kommer til å være todelt. Vi starter med litt forberedte spørsmål fra meg. Og deretter så har vi da også en skoleklasse som til stede her I dag, som skal få lov til å stille spørsmål til ungdomspolitikerne. Så første spørsmålet, vi starter jo, det jo store spørsmål, men hva mener dere at NATO har betydd for norsk sikkerhet I dag og I fremtiden, og hvordan har den politiske debatten om NATO endret seg her hjemme, I lys av den fullskala krigen, I lys av svensk og finsk NATO-medlemskap, kanskje det mest konkrete eksempelet jo SV, som fikk en ny intern debatt om sin standpunkt til NATO-medlemskap, og hadde blant annet gått bort fra at man ønsker å melde Norge ut av NATO. Det dessverre ikke her I dag, men vi håper vi kan få til en god diskusjon likevel. Så hvordan synes dere at debatten om NATO har endret seg den siste tiden? Og også både I deres eget ungdomsparti, men også da I deres moderparti og den offentlige politiske debatten. Noen som har lyst til å starte? Nils? Ja, for det første så det jo en ærverdig 75-åring vi feirer her I dag, og det jo spørsmålet hvordan NATO historisk har preget norsk sikkerhet, men jeg tror at det bedre for meg å fremme mitt perspektiv, som født I år 2000, bare 23 år, og har levd, altså kjenner til NATO og NATOs historie på en annen måte enn mange I salen her, og hvordan NATO selv ser på seg selv, kanskje. For når jeg vokste opp på tidlig 2000-tallet, så tanken om en konvensjonell krig I Norge veldig, veldig lite relevant. Man tenker ikke noe på det. Mine generasjoner som går inn til skal avtjene verneplikten sånn, ja, det her gjør vi for om at hvis at det en gang kanskje langt frem I fremtiden skjer. Jeg husker selv når jeg gikk ut av videregående I 2019,
så var liksom det at ja, verneplikt, det noe vi har, det noe som bra, gode verdier, men man kommer jo aldri til på en måte å, man skal jo ikke bruke det. Men den debatten har jo totalt snudd seg, og så kan man jo, jeg kommer til å komme litt inn på det senere, si at i, man har jo skjedd tendenser til vridning i den konflikten, eller til sikkerhetspolitiske spørsmål i Norge etter invasjonen av Kiev i 2014, at det har gått en tendens da også, men det er jo en stor omveltning, og jeg ser for meg at de som går ut videregående nå har et helt annet perspektiv på verneplikten som de skal avkjenne fremover. Og så ser vi som tidligere, når vi skulle debattere litt sånn pliktår og stå opp for staten, så ser vi at det er veldig sånn mange som er for det, men man ser faktisk at dagens unge selv er imot det, for man ser ikke behovet, har ikke opplevd den sikkerhetspolitiske situasjonen vi er i nå. Så jeg skal liksom skal frem til at den sikkerhetspolitiske situasjonen nå, fra vårt perspektiv, den er veldig ny, den er uoversiktlig, og vi tror kanskje ikke vi helt skjønner hva som skjer og vet hva som skjer i morgen. Og det er den, når man er oppvokst i dyp fred og skal over i denne sikkerhetssituasjonen, så er det store omveltninger for vårt kull. Så kan man jo si at senterungdommen har hatt en god forsvarspolitikk hele tiden. Det tror jeg fleste partiene har haft, hatt en stabil forsvarspolitikk i forhold til NATO-medlemskap og bruk av forsvar og sånt. Men det har kanskje vært litt copy-paste fra tidligere år, og nå kjenner man ordentlig på betydningen av den forsvarspolitikken vi snakker om. Ola, hadde du en replikk til det? Ikke en replikk, men et svar på spørsmålet. Ja. Ja. Jeg tror det var flere som hadde tegnet seg også først. Jeg tror kanskje Gaute var først, og så du på lista og Hans Fredrik. Jeg tror vi ganske enige, Ola, så det spiller kanskje ikke så stille akkurat her, da, fordi at vi må se NATO-debatten i et generasjonsperspektiv, slik jeg ser det. Min farfar, født i 1920, han opplevde krigen, var brennende opptatt av sikkerhet, av faren for krig. Min far er født etter krigen og var en del av 68-generasjonen som tenkte at krig, det er et konsept vi er ferdig med. For han var krig, amerikansk invasjon av Vietnam. Det var bomberegn over Hanoi. Jeg er født 40 år etter han igjen. For meg har krig vært assosiert med Afghanistan, Irak. Det som i min politiske start på midten av forrige tiåret var ideen om at NATO, en allianse som drar utenlands for å bekjempe terrorister som vi ikke vil ha innenfor våre egne grenser. Og så har det kommet nå en ny epoke som kanskje slår hull på alle de tre forrige generasjonene og sier at dere har tatt feil. Sorry å si det til alle dere som er født før 1995, men mange av dere og mange av de generasjonene før meg har tatt feil og tenkt at krig det er utenkelig, fred er en naturtilstand. Sånn har det ikke vært. Og jeg tror min farfar var nærmere sannheten enn min far har vært. Jeg tror de som opplevde krigen også forsto at krig, det kan skje. Krig er resultatet av politikk som slår feil. Og nå er vi tilbake en tid hvor vi begynner å sakte, men sikkert forstå det. Jeg husker Jens Stoltenberg advart i 2019 på Stiklestad om at alle dere her i salen lever i dyp fred. Det er den farligste tanken dere kan sitte med. Og jeg tenkte sånn, virker en liksom skrekkscenario denne tegnet opp. Og jeg har blitt 100% overbevist om at Jens Stoltenberg hadde rett. At vi har lurt oss inn i en dyp, varig fred som vi tror kommer av seg selv. Og med det så har vi også mistet ideen om at verden kan bli verre da. Og nå er den raskt i ferd med å bli mye verre. Og det har heldigvis endret også synet på NATO hos en del, inkludert meg selv. Det første jeg lærte meg på Utøya i 2010, det var å synge «Nei til NATO, nei til USA, bomber skaper ikke fremtiden». Det sang jeg. Det var en catchy layball-sang. Men i dag fullstendig utdatert politisk analyse. Det er NATO som gir Norge suverenitet i form av vår trygghet for våre egne grenser, og det er det umulig å være uenig i, sånn som situasjonen er i dag. Ola? Ja. Det ble nevnt fra seneste at Sverige hadde gjort sin nøytralitet til religion, og det lo alle av. Jeg synes jo kanskje at hvis man skal se på de 30 siste årene, så har jo om vi ikke har gjort verdenssynet vårt til en religion, så har det i hvert fall rådet en slags europeisk og kanskje spesielt norsk eksepsjonalisme nesten. I en tro om at verdiene våre har vært så uovertruffende at vi har slitt med å se de utfordringene som kommer og utfordrer dem. Og den har ikke bare vært politisk, men også vært kulturell. Og det tror jeg er en epoke vi kommer til å legge bak oss, og jeg tror også det har gjort at det har vært vanskelig å se de utfordringene som har vært der hele tiden. Putin sto i München i 2008 og advarte mot det som hadde skjedd. Men for oss å erkjenne det, så krevde det på en måte et brudd med den eksepsjonalismen da, som mange har kalt, altså the end of history, Torbjørn Risaksen har kalt det 89 og så videre. Og den er jo for alvor død.
Og jeg mener det bra, men jeg mener også at det noen tegn på at vi ikke helt fullt ut aksepterer det som bør være konklusjonen av vår egen analyse av verden. Jeg kommer med et eksempel. Dette ikke meningen å gjøre til partipolitikk, for jeg helt sikker på at en høyrepolitiker kunne sagt akkurat det samme. Men Jonas Gahr Støre satt i politisk kvarter i februar og advarte mot det han kalte krigshissing av Guri Melby og Sylvi Listhaug, og sa at befolkningen i Norge kan ta det med ro. Beredskapen, den god. Men det jo rent faktisk feil. Så jeg tror fortsatt, og der jeg enig med AUF, jeg opplever egentlig at AUF Unge Høyre har en sterkere felles forståelse av hvilken verden vi lever i, enn det kanskje moderpartiene våre har, i hvert fall de som styrer moderpartiene, fordi de henger litt igjen i den eksepsjonalismen. Ja, du skal få lov til å svare på det. Så ser man en tendens til at altså, ungdomspartiene rett og slett tar det her mer på alvor, rett og slett, for det jo det den verden her vi skal vokse opp i, og dere som skal ta over da som minister eller statsministre og i politiske posisjoner, som skal også måtte deale med de utfordringene vi står i. Gaute? Ja, to poenger. Det ene at jeg tror at den generasjonen som vi tilhører, som en sånn 22. juli generasjon i norsk politikk, har et annet syn på politikk. Politikk har større konsekvenser enn at vi kan være uenige at vi må gå av om vi tar feil. Jeg tror også at det formet en generasjon som gjør at veldig mange unge folk i Norge ble veldig redd 6. januar 2021, fordi man så at samfunnsveden kunne rakne når sinte høyreekstreme kunne storme kongressen i USA, og USA sannsynligvis var ganske få steg unna å havne inn i unntakstilstand og en Trump-æra som ville ha vært frem til i dag. Og veldig mange unge har fått et helt annet syn på politikk enn det foreldregenerasjonen min har hatt, som at politikk har mye større konsekvenser nettopp enn disse debattene på TV som kan slå feil og være pinlig å tape. Og det andre det også at jeg tror Jonas Gahr Støre har veldig mye rett i politikken. Jeg føler full enighet med han politisk. Men jeg tror også han lever i en generasjonsidé om at vi må være på vakt mot å snakke om krig, fordi folk kan bli redde av det, det kan skremme folk, og det jo reelt. Men det akkurat nå et enormt gap mellom noen av verdens fremste forskere, Timothy Snyder, kanskje verdens fremste forsker på russisk fascisme, som sier vi kan være på vei inn i en ny verdenskrig. Ganske mange kloke stemmer sier det her. Og så har vi politikere som ikke vil uttale det, for det kan gjøre folk redde. Og der et stort gap mellom eksperter, militære tungvektere, også en del politiske stemmer, men de politiske lederne våre vil ikke bruke det språket, for det kan skremme folk. Det kan være retorisk lurt for å holde roen i befolkningen, men det også litt å undre sannheten, som veldig mange av oss vet, at det mange tegn på at vi lever i slutten av mellomkrigstid, og veldig få politikere tør å si det høyt. Jeg skal nesten må få gi ordet til Hans Fredrik fra Unge Venstre også. Du også enig, gjerne å svare på om du enig i den virkelighetsbeskrivelsen som kommer her også fra Ola og Gaute? Ja, jeg det. Og det kjempeviktig. Sånn, vi klarer ikke å styrke forsvarsevnen uten å styrke forsvarsviljen. Og da må man ha kunnskap om den situasjonen vi befinner oss i. Og så som ung og liberal på 90-tallet, så ville jeg sikkert vært for en tanke om evig fred. Men om den tanken ikke helt død, så ligger den i hvert fall på dødsleie. For det vi så, at vi så et Russland som utviklet seg i en feil retning. Man kan godt tenke det at gode handelsavtaler med Kina, det å liberalisere, det å globalisere, det ville være direkte synonymt med en fredelig verden tuftet på liberale verdier. Det var ikke tilfelle, og det ikke tilfelle. Og derfor må vi sikre norsk forsvarsevne, derfor må vi styrke bevilgningene, og derfor må vi ha samtaler som dette. Så det kjempeviktig. Og så det også viktig å tenke på at NATO står overfor utfordringer både innad og utad organisasjonen. Utad så har vi Russland, et land i Europa, som har vist at de har en direkte forakt. De har mot både det liberale verdier, men også liksom Vesten generelt. De har gått i angrep i Ukraina, vi har krig i Europa. Og så har vi også utfordringer med Kina, vi har Iran, vi har Nordkorea, så det enormt vanskelig, hva skal jeg si, verdensbilde NATO må manøvrere seg i. Og så har du også utfordringer innad i NATO, i blant annet USA, uforutsigbart. Og vi snakker ofte om, vil Trump trekke seg ut av NATO? Jeg synes ikke det det mest spennende spørsmålet å stille. Fordi det vil være enormt vanskelig for USA å trekke seg ut av NATO, og det vil ikke Trump klare alene. Men hvilke USA har vi i NATO i fremtiden? Vil det være den nasjonen som liksom virkelig bærer bjelken i NATO? Det tror ikke jeg. Vi må sikre større europeisk innsats og en bedre byrdefordeling. Så det den situasjonen vi befinner oss i. Og så når vi diskuterer forsvar i dag også, så må vi også fokusere på at sikkerhetspolitikk, det også energi. Det migrasjon, det teknologi, det økonomi. Så derfor må vi også se på hvordan vi kan knytte oss nærmere Europa utenfor NATO også. Vi mener at svaret på det blant annet å komme inn i EU. Den debatten tar vi sikkert senere her også. Men forsvarspolitikk kan ikke bare ses på liksom, konvensjonelt forsvar. Det må ses i en større kontekst.
Det leder meg egentlig videre på neste spørsmål. Altså, nå har vi jo snakket litt om hva NATO har betydd for Norge, og det har vi også gjort gjennom hele denne dagen i dag. Og så ønsker jeg at vi skal se litt fremover. Altså, hvordan ser NATO ut i fremtiden, og hva skal være Norges rolle sin det? Dere har jo vært inne på en del av det mange allerede. Vi hørte blant annet tidligere i panelsamtalen at sjef for forsvarsstaben, Ingrid Gjerde, forteller om hvordan målet om å sende 40 offiserer da til Norfolk, som da en satsning på å ta en større rolle i alliansen. Og Norge har også deltatt aktivt opp gjennom tiden, også NATO-ledede operasjoner. Og 2% innen da juli, ble fortalt, er da i ferd med å oppfylles. Og hvordan skal da alliansen tilpasse seg da et mer alvorlig sikkerhetspolitisk bilde og økende trusler? Og hvordan sikrer vi at alliansen forblir relevant og effektiv også i tiden fremover? Også litt i lys av det Hans Fredrik inne på med tanke på USA, med tanke på en valg, eller gjenvalg da, av Trump til november. Hvordan skal vi sørge for å ta en aktiv rolle der? Noen som vil starte? Ola? Jeg synes det er litt synd at hver gang når man snakker om hvordan politiske systemer i forskjellige NATO-land utvikler seg, at for det første bare begrenser seg til Donald Trump. Marine Le Pen leder på meningsmålingen i Frankrike. AfD har 20% i Tyskland. Geert Wilders blir største parti i Nederland. Så dette er ikke et amerikansk problem, men jeg synes vi har en litt lei tendens i Europa til å være flinkere på å påpeke feil amerikanere gjør, uten å se de samme hos oss selv. Veldig mange av de utfordringene som vi vil få med Donald Trump, vil vi også få med potensielt andre statsledere i Europa. Og så er jeg enig at Trump er mer ekstrem enn mange, men spørsmålet er jo, i hvilken grad mener vi valget av ham skal påvirke norsk forsvarspolitikk? Norsk forsvarspolitikk er jo, det er nesten dekadent, synes jeg, å si at, ok, men hvis, det man egentlig sier er som, hvis Trump ikke blir valgt, da kan vi lene oss tilbake, så kan vi la amerikanere ta regningen uansett. Vi må jo finansiere vårt forsvar uansett. Og dette er jo liksom, uavhengig om det er Trump eller ikke, så vil jo Biden det samme, Obama vil det samme, og hvis man da får en konflikt i Taiwan, samtidig med at det potensielt sett kan eskalere i Midtøsten, så handler det ikke om hva amerikanerne vil, det handler om hva de har muligheten til. Så Europa må ta et større ansvar for sin egen sikkerhet, uavhengig av hvem som er amerikansk president. Det er sikkerhetspolitisk riktig, det er moralsk riktig. Og da tror jeg Norge, det Norge kan begynne med er å ha en diskusjon om de unntakene vi har. Nå kommer finnene til å øve midt eller langs med russiske grensen. Vi sender forsvarspersonell til å stå på grensen i Litauen, samtidig som vi ikke ønsker å invitere allierte til å øve i hele det norske territorium. Og det tror jeg vi skal, jeg er i hvert fall tilhenger av å endre det. Og jeg ønsker også amerikanerne hjertelig velkommen med permanente baser her. Kan også til og med være med å opprettholde befolkningen i Finnmark for eksempel. Vi kommer litt tilbake til det. Det er også videre i neste spørsmålsrunde, så vi skal ha en liten egen diskusjon også på de selvpålagte restriksjonene. Men er det noen andre som vil komme med en kommentar? Og også gjerne kanskje også litt som Ole også her er inne på, det med å stå på flere ben, rett og slett, og også ta et eget ansvar. Det gjentas jo til stadig vekk at Europa må ta mer ansvar for egen sikkerhet her hjemme. Hvordan kan vi gjøre det på en bedre måte, og hvilken rolle skal Norge ta? Gaute? Altså, det er jo ingen... Det er ingen annen mulighet for Europa enn å se at vi må stå sammen i møte mot russisk aggresjon. Og her er det jo to skoler, det vet jo salen her veldig godt. Noen mener at Russland opererer kun utifra egen interesse. De er redde for NATO-utvidelse. Jeg mener det er bare tull. Russland har en politisk ideologi nært på fascismen som styres fra Kreml, og som jeg ikke ser noen som helst tegn til å falle i kraft, i tyngde. Den blir sterkere hver dag som går, og de får mer selvtillit. Konsekvensen av det kan være at Georgia og Moldova ikke er egne land om få år. Derfor så er jeg helt uenig med han igjen i forrige panelet som sa at ukrainsk tap på slagmarken ikke vil nødvendigvis bety slutten med demokratiet. Jeg er krystallklar på det. Tape Ukraina, altså et fullstendig tap for Ukraina, hvis at Kiev skal styres fra Moskva, så er jeg veldig redd for at det kan bli slutt. Betyr slutten på et samfunn hvor demokratiet har hatt forrang overfor diktaturet. For hva er det som stopper Viktor Orbán? Hva er det som stopper aspirerende diktatorer i Europa i dag? Jo, det er at demokratiene står samlet. Men tvert de begynner å brytes opp, og man kan se at det er mulig å avsette demokrati med militærmakt, så det er ikke bare Putin som tenker at det er en forlokkende idé. Og derfor så er jeg også langt på vei enig med Ola, men det jeg er uenig med han i, det er at USA har så mye større konsekvenser for oss enn Geert Wilders Nederland, for øvrig en gæren ytre høyre politiker. Men USA er jo den store, tunge kraften i NATO. Og skulle vi komme i en situasjon hvor Norge er trua territorielt, så kan vi dessverre ikke basere oss på spanjolene, eller på italienerne, eller på franskmennene.
Og det heller ikke tyrkerne som vil komme med oss til unnsetning. Og jeg tror heller ikke det Kanada. Og skal vi tro Brigade Nord, skal vi tro Finnmark landforsvar, så innlevelsen av Sverige og Finland I NATO ikke med på å gi oss flere folk I Norge, men det vil strekke Brigade Nord inn I Finland med en russisk invasjon. Så realiteten at hvis Ola får rett, da, og Europa tas over av ytre høyre politikere som vil ta dem ut av NATO, og Trump får makten igjen, så står Norge ganske alene. Vi står med Norden, det bra, vi har en del kampfly, vi har en ganske liten her I forhold til den russiske viljen til å offre folk på slagmarken, og det scenario gjenspilles ikke I politikken. Og et siste poeng om det. Nei, det ikke sikkert at Trump trekker USA ut av NATO. Jeg tror man ikke skal avfeie at det kan skje, men hva også signalet av at en Trump sier «Vi kommer ikke Europa til unnsetning»? Hva signalet da til Europa? Jo, det til Putin. Vær så god, ta for deg. Og da, hvis Ukraina taper, så jeg helt sikker på at Moldova og Georgia ligger veldig dårlig an. Jeg redd for Baltikum. Og helt ærlig, jeg tror Norden heller ikke skal være veldig høy I hatten hvis det tilfellet. Hans-Fredrik har tegnet seg til en replikk først, og så ja. Ole. Slik jeg forstår, Ola, ikke at Gert Wilders en like stor utfordring som USA. Men at vi må passe på at debatten ikke blir helt ensidig, at den bare blir rettet mot USA. For vi har også problemer her I Europa som må virkelig vi må diskutere. Og så det et Europa I endring, og ja, det jeg helt enig I. Og så om vi skulle havnet I en krigssituasjon, så det ikke slik at det realistisk at Norge vil bli tatt alene. Vi vil ha allierte innad I NATO som også vil stå under press. Og hvordan sikrer vi da norsk forsvarsevne? Jo, det å sikre norsk forsvarsevne, og det gjøres her I Norge. Storbritannia, de vil kanskje ikke komme hit til nord. Frankrike har mange lovnader rundt om. USA sier at de skal rette fokuset sitt mot Taiwans rede. Så det at vi har en endret verdenssituasjon krever også en endret politikk. Så det slik jeg forstod, Ola, og det jo ikke en motsetning det dere to sier her. Det dere begge sier at vi må styrke norsk forsvarsevne, for det det som den viktigste prioriteringen. Og selvfølgelig det at vi får inn flere nordiske land inn I NATO. Vi styrker både koordinering, effektivisering og ikke minst teknologiutvikling. Så det kjempeviktig. Men en verdenspolitikk I utvikling krever også en videreutvikling av den NATO-politikken vi har hatt. Ja, jeg enig med Gaute at amerikanerne helt åpenbart viktigere for oss, og det de som kommer til å komme oss I unnsetning. Jeg bare mener at man ikke, jeg enig med det, og så mener jeg at man ikke har en ærlig nok diskusjon på hvordan de europeiske landene også kan påvirke oss. Jeg tror ikke nødvendigvis Donald Trump tar Norge ut av, nei, tar USA ut av NATO, men et tenkt eksempel. Du får en halvveis seier i Ukraina for Russland. Belarus blir bare I stadig større grad innlemmet. Og så får du Donald Trump I USA, du får Marine Le Pen I Frankrike, du har Gert Wilders I Nederland, og så har du et Storbritannia. Det spiller egentlig ikke rolle hvem som styrer Storbritannia, fordi det går nedover uansett. Så poenget. Hvis du da tror vi at Donald Trump, nei, at Vladimir Putin kan være villig til å sette inn opprørsstyrker, Wagner-gruppen, som under påskudd at det lokale russere I Narva I Estland, for å teste hvor NATO-grensen går. Jeg tror svaret på det helt åpenbart ja. Og så betyr jo ikke det at USA går ut av NATO, men du setter likevel et godkjent eksempel på mer russisk innblanding. Og et eksempel som kanskje mer relevant for Norge jo Svalbard. Hva trenger du for å ta Svalbard? Et gjennomsnittlig norsk jaktlag, sant? Jeg sier ikke at dette er liksom det mest realistiske. Jeg bare sier at det totalt fraværende for norsk samfunnsdebatt. Med unntak av ungdomspartiene, for så vidt, som etter mitt skjønn, en mer realistisk diskusjon om dette. Jeg vil åpne opp ordet også fra Nils, om du har noen tanker om hvordan ser NATO ut I fremtiden. Nå jo mange av problemene beskrevet, og jeg tror kanskje at vi kommer til å ha flere problembeskrivelser enn vi kommer til å ha løsninger på en del ting. Men hvordan, hva skal være Norges rolle I et fremtidig NATO, og hvordan skal vi sørge for at NATO relevant også I tiden og effektiv I tiden fremover? Hva sa du for slutten? Hvordan NATO relevant og effektiv I tiden fremover for å håndtere disse truslene? Ja, så når vi ser på NATO fremover, så tror jeg jo at man må ta enig med det som mye sagt før meg. Men så må man jo også se på NATO på kort sikt, det vi må ha en vi styrer jo, altså vi må jo forholde oss til vår egen politikk, vi må ha en opprustning av forsvaret totalberedskapen I landet Senterpartiet kom I regjering, satt ned en forsvarskommisjon en totalberedskapskommisjon som har satt kartet eller tilpasset kartet til terrenget som veldig, veldig viktig, og så når man ser litt på NATO som en organisasjon den 75-åringen her, så har det vært en dynamisk 75-åring som etter 1949 har vært med å vinne den kalde krigen og som også har vært med etterpå å deeskalert etter 90-tallet, og så etterpå igjen har vært med å oppeskalert nå fremover. Og det viktig at vi fortsetter at når den 75-åringen her skal inn på geriatrisk avdeling, at den fortsetter å holde seg dynamisk, og at man også kan... jeg synes at Ola Gaute tar veldig gode perspektiver på en kort tid, men vi må jo ha en tro
på at man kan få fred I Europa igjen etter hvert, og da må vi sørge for at NATO kan være med på det laget. Men først så det viktig at man bygger opp beredskapen I Norge, man sørger for at hele Europa med på det, og så enn om at forhåpentligvis en gang I fremtiden så klarer man å ha et stabilt NATO som ikke skal være naiv I sin utenrikspolitikk, men som igjen dynamisk og tilpasser forholdet etter situasjonen. Ural, så fikk han replikk ifra, for det utrolig spent. Ja, Nei, altså, bare jeg kan si det da, fordi at når det gjelder fremtiden, og vi jo noen dystopikere, noen av oss og Ola, vi har drukket noen øl og vært ganske dystopiske om fremtiden, men det jo ikke fordi at vi ikke tror at det mulig å skape en bedre verden, og jeg tror også at fred I Europa fullt mulig å ivareta. Problemet at sannsynligvis nøkkelen for å sikre freden I Europa og vinne krigen I Ukraina. Og for en som tilhører fredsbevegelsen, som opptatt av nedrustning, som har vært for FNs atomvåpenforbud, så det jo et paradoks at løsningen for å sikre fred å vinne krig. Men der vi kommet da. Og jeg tror at all den tiden I politiske debatten I Norge ikke tar innover seg det. Vi sier med store ord, Jens Stoltenberg og Jonas god på dette, og snakker om at ukrainerne betaler I blod, vi betaler I penger. Men vi betaler jo en forsvinnende liten del av det vi tjener. Norge tjente 1000 milliarder det første året på Ukraina-krigen på grunn av olje- og gassinntekter. Hvor blir det av de pengene når Ukraina desperat skriker etter ammunisjon? Vi vil ikke sende soldater inn. Vi vil ikke sende gutta og jenta våre inn for å forsvare demokratiet. Men vi vil heller ikke sende spesielt mye penger. Og der mener jeg at Arbeiderpartiet og Høyre, sammen med Senterpartiet, burde ta ansvar og si at, vet du hva, det oljefondet som vi sparer penger på bok, som har vært en fet nettside å vise frem hvor pengene alltid stiger, det må også brukes når det nå virkelig tordenskrøll I Europa. Og jeg tror det veien til å skape fred. Og det høres paradoksalt ut for fredsbevegelsen, men jeg tror det slik verden henger sammen når Putin ikke bare en rasjonell aktør, men også en ideologisk aktør. Mm. Vi kunne fortsatt den debatten her også ganske lenge. Det lov å applaudere. Men vi skal rekke inn om to temaer til, før vi skal slippe til spørsmål fra skoleklasse som til stede her I dag. Det naturlig også å snakke litt mer om Norden. Vi har jo da som sagt to nye medlemsland I NATO, våre naboland I Norden, Sverige og Finland. Finland har også ettårsjubileum I dag, så gratulerer til de. Men det åpenbart at dette innebærer en styrking av alliansen, altså det en historisk mulighet til å styrke nordisk forsvarssamarbeid. Det bidrar til å styrke også europeisk, nordisk og norsk sikkerhet. Men hva betyr det litt mer konkret for norsk sikkerhet I deres øyne? Altså, det store politiske enigheter om styrking av nordisk forsvarssamarbeid. Likevel så klarer vi på en måte ikke helt å komme I mål, I hvert fall mitt inntrykk. Så hvordan skal dette her bidra til at vi får en enda styrket nordisk forsvarssamarbeid I NATO-alliansen? Og så var vi også litt inne på, eller Ola forskutterte det litt, det med selvpålagte restriksjoner. Sverige og Finland har jo da ikke de samme selvpålagte restriksjoner som vi har. Og da med selvpålagte restriksjoner så snakker jeg om at vi ikke har da permanente baser, ikke atomvåpen på norsk jord, og da heller ikke øver lenger øst enn 25 grader. Som da også Nordic Response bare preget av at man stoppet ved Alta-grensa. Så Sverige og Finland har så langt da ikke lagt disse erklæringene til grunn, og det ingenting som tyder på at de kommer til å gjøre det heller. Og Sverige og Finland har også da åpnet for flere amerikanske baser på sitt territorium. Så må vi ha en ny debatt om disse. Så både må vi ha en debatt om de selvpålagte restriksjonene her hjemme, men også hva innebærer svensk og finsk NATO-medlemskap for norsk sikkerhet. Store spørsmål igjen der også. Noen som vil starte? Jeg hadde den samme aha-opplevelsen som Gøte nevnte I sted. Alle ungdomspartiene jo vært så heldige at vi blir invitert av blant annet Teater og Norsk Atlanterhavskomiteet til å besøke tidligere Cold Response og Nordic Response-øvelsen. Hvor man I Norge nok, I hvert fall har politiske miljøer, har overbevist om at... Og det jo helt rett at det finske forsvaret, det vil man jo gjerne være på lag med. Men for Norge så gir jo det også noen utfordringer ved at vi får et ganske stort areale og ivareta, fordi det finske forsvaret så konsentrert, eller forsvaret av Finland så konsentrert rundt Helsinki. Så det blir I hvert fall en utfordring for Norge, og så tror jeg at den største nøtta for Norge når Sverige og Finland har gått inn I NATO, for vår sikkerhet og for vår relevans I Europa, handler kanskje ikke mest om NATO, men om EU. Ved at Norge nå det eneste land I Norden med et forsvar, som utelukkende medlem av NATO, men som ikke medlem av EU. Og det handler jo nettopp om da, at flere og flere av de forsvars,
som ikke forsvar I form av våpen, men beredskapsdiskusjoner, sikkerhetsdiskusjoner, geopolitiske diskusjoner, foregår I Brussel som et supplement til NATO, og der ikke Norge til stede. Så jeg tror at det åpner nok rommet for en ny EU-diskusjon, og jeg mener at sikkerhetspolitiske hensyn I seg selv et godt nok argument til at man burde starte en ny EU-debatt I Norge. Kjøter? Mm. Ja, jeg ville ha vært enig I det dersom EU var en troverdig aktør I forsvarspolitikken, men det ikke EU. EU et økonomisk samarbeid, og det kan godt hende at Macron får viljen sin, at EU får mye større militære muskler, og at de får en EU her, og kanskje blir det en naturlig konsekvens dersom Donald Trumps fetisj for Russland slår ut I blomst, og han da enten trekker USA ut av NATO, eller I alle fall trapper ned til sedeverdelsen I Europa. Men per nå så det å lure seg selv og tenke at EU skal kunne komme oss til noen unnsetning militært. Det finns mange gode grunner for å være for EU. Du kan si at EU bra for klima, de kjempegode på klimakutt. De vært ganske gode på teknologikontroll og det å regulere big tech. Men på forsvarspolitikk, og det derfor vi også sitter her, og de fleste av oss veldig positive til NATO, fordi dette NATOs domene. Og jeg tror at det Macron gjør, egentlig, det også åpner døra for at NATO har utspilt sin rolle. Det tror jeg kunne vært riktig I 1989, men det veldig feil I 2024. For det NATO, ideen om felles samarbeid I Europa, sammen med USA, for demokratiske verdier, som den tunge handa Putin redd for. Det det som avskrekking. Det ikke at han kanskje ikke får handle billige varer fra Estland. Det den militære hånda. Og vi kan godt si at de nødvendigvis ikke motsetninger. Det også et godt poeng, men jeg tror ikke EU I seg selv en god løsning på den ideologiske trusselen for Russland. Der det rett og slett boots on the ground, og det et militært samarbeid blant NATO-landene. Hans Fredrik først, og så Ola. Så gjerne kom også litt tilbake til Norden-delen, selv om det skal få lov til å starte. Det kan jeg gjøre først, vil jeg bare svare på det. For vi ser sanksjonering av Russland. Hvem som har stått for det I stor grad? Det EU. Når det kommer til hvordan støttepakke til Ukraina, det jo EU. Når du ser når det kommer til kritisk infrastruktur, til våpen, til militært utstyr, så ser du EU har vært tydelig opp mot Kina. Og dette trenger vi. Og det problemet med både AUF og Arbeiderpartiet hvis man debatterer om forsvarspolitikk uten å se det I en sikkerhetspolitisk kontekst, så vil vi ikke klare å imøtekomme alle de utfordringene vi står overfor. Så vi må se på forsvarspolitikk, også I en sikkerhetspolitisk kontekst, hvor vi ser at europeisk samarbeid en forutsetning for å løse de utfordringene. Mm. Ola? Jeg ikke tilgjengelig av en EU her, men ta hva Putin redd for først. Da. Altså, det som var utgangspunktet for invasjonen av Ukraina I 2014 var Maidan. Altså, det litt påfallende hvis man ser hvilke symboler ukrainere velger seg, georgere velger seg, Moldovere velger seg, og tidligere Baltikum velger seg. De står og blir beskutt med vannkanoner eller skarpt, mens de heiser EU-flagget. Altså det kombinasjonen av EU og NATO som trusselen til overfor Putin. Fordi at det jo EUs regelverk som har bidratt til velstandsveksten I veldig stor grad, og demokrativeksten I Baltikum og I Polen. Det jo den største trusselen for Putin. Hvis Ukraina, Belarus, Georgia skulle få den samme muligheten, til å ta del I den velstandsveksten som det blant annet polakkene, esterne, litauerne og latverne har vært en del av. Og så jeg ikke for en EU her, jeg bare mener at her må man ta et valg da. Enten så må man utvide hva man mener formålet med NATO, eller så må man ta del I Europa. Fordi hvis vi skal stå utenfor EU og beholde dagens NATO, en ting diskusjon om sanksjoner, en annen ting hvor eksponert Norge blir. I en for eksempel digital krigføring mellom USA og Kina. En annen ting hvordan vi kan være med I diskusjoner som ikke handler om forsvar, men som handler om hvor vi skal kjøpe materiell, hvor vi skal ha energien vår fra. Veldig, veldig mange av den diskusjonen blir viktigere, og det et problem for oss å stå utenfor EU så lenge NATO sånn som det innrettet I dag. Jeg skal, før vi runder litt mer av den debatten her, så må vi prøve å komme litt tilbake til også tema, selv om det mange interessante aspekter også å diskutere her, med tanke på da en arbeidsfordeling eller en komplementær rolle for EU kontra NATO. Men litt tilbake til det nordiske igjen, og også da særlig også de selvpålagte restriksjonene, for det da flere som I lys av svensk og finsk NATO-medlemskap, og da også åpning for permanente baser på svensk og finsk jord, som har tatt I ordet for, Jeg husker ikke hvem som har sagt det, men det vel noen forskere som har sagt at basepolitikken klar for skraphaugen eller noe sånt. Hva mener dere om det? Bør vi se på våre selvpålagte restriksjoner på nytt? Og bør vi skrote basepolitikken I lyset av svensk og finsk NATO-medlemskap?
Nils, vil du... Ja, jeg kan begynne. For det første så har ikke Senterungdommen helt tatt ny stilling til de her politiske tingene, helt detaljert. Kanskje vi litt trege ut, kanskje det andre ting som skjer, og, som man ikke helt har tatt stilling til. Men det som viktig med NATO, eller det som liksom mitt perspektiv på NATO, at NATO en fredsallianse, og at man skal prøve å hindre provokasjoner så mye som mulig, og så har den situasjonen endret seg totalt nå. Da. Så det åpner seg jo for muligheter for dette her. Samtidig så tror jeg man skal bli litt ikke den tanken vi har nå om at vi skal bryte ting som vi har altså som vi ikke har gjort siden andre verdenskrig som liksom har vært milepæler i NATO hele veien at man ikke har en kanskje altså kanskje at man drar opp debatten litt mye men samtidig så må vi huske på at hvis man for aggressiv man får en altså hvis man provoserer for mye for en krig i Norge eller for krig så det jo vår generasjon som også dør som ligger i skyttegravene så det jo også viktig for oss å ha et balansert og nyansert standpunkt om her spørsmålene og ikke ta en Guri Melby og stup hevet først ut i bassenget for å score politiske poeng på de her debattene, for det er store, vanskelige, intrikate spørsmål som jeg opplever at Svenneby og kanskje Melby synes å prøve å score poeng på. Og det her er veldig, veldig avanserte spørsmål som dere sier her i dag, og konsekvensene av de valgene man tar fremtiden som kommer til å dømme oss på det, og jeg vil ikke hverken lukke døra for at det her er mulig, men jeg vil heller også bringe inn det perspektivet, den her samtalen da, som jeg føler at kanskje mangler litt fra de toene på siden av. Jeg kan jo også bare ærlig med at Forsvarskommisjonen har jo ikke en konklusjon eller svar på det heller. Vi har jo bare sagt at der ønsker man å åpne for en utredning. Så det veldig fint at vi får tatt den debatten her i dag. Men du har pådrett deg to replikker. Først fra Ola og Hans Fredrik. Ja, det var dette med å stupe ut i bassenget for å score politiske poeng, som jeg har beskyldt for. Jeg mente dette før det var kult. Jeg stod faktisk alene 24. februar på debatten på NRK og snakket om å gi våpen til Ukraina, mens alle andre var uenige i det. Fordi det har vært mulig å ha diskusjonene her før krisen har vært der. Og det egentlig mitt poeng. Vi kan kultur for å endre politiske rammeverket vårt. Enten det å salge våpen til andre land, eller om det basepolitikken, eller om det hvor vi øver. Endringen kan ikke komme når det for sent. Og vi må jo på en eller annen måte kunne respondere på den økte aggressiviteten i Russland. Og der synes jeg kanskje er litt rart at fredsbevegelsen spesielt har vært veldig, nei, vi skal ikke være mer aggressive, vi skal ikke være mer aggressive. Nei, men når skal man være det da? Hvis ikke man skal revurdere sin egen politikk når vårt naboland har invadert et annet naboland. Da mener jeg tiden inne for det nå. Og så det også, som jeg nevnte i sted, altså vi øver helt inntil grensen, russegrensen i Finland. Vi har norske soldater utplassert i Litauen. Og så finnes det noen tilfeller hvor Norge kanskje skal være en litt annen situasjon på grunn av våpenene som på Kolahalvøya og sånn. Men at vi i større grad skal invitere amerikanerne spesielt for å holde de i Europa og holde de i Norge, det tror jeg kommer til å være ganske nødvendig, rett og slett. Mm. Så viktigheten da, rett og slett, av å holde amerikanerne varme for å sørge for at de også... Ja. Ta vare på norsk sikkerhet. Hans Fredrik, siste replikk også. Før jeg svart. Ja, jeg vil ha også en replikk til det. En konsekvens av at amerikanerne er her, det vil være at et angrep mot Norge vil være et angrep mot USA. Det er Norge tjent med. Og så er jeg helt enig. 24. februar 2022, det var et vendepunkt i norsk forsvarsdebatt, men også liksom sikkerhetspolitisk situasjon og hvordan vi snakker om NATO. Så basepolitikken og liksom den ensidige erklæringen som det er ikke noe juridisk. Dette kan Norge endre i dag, og den mener jeg også at vi bør. Mm. Først svar til Nils, og så en siste inn. Ja, jeg føler at jeg blir litt defensiv i debatten, og det vil jeg absolutt ikke være, men jeg sier jo bare at det er store spørsmål man diskuterer, og så må jeg jo også si at Senterpartiet har jo haft en veldig offensiv forsvarspolitikk de siste 10 årene. Vi hadde landsmøtevedtak allerede i 2015 på nå 2%-målet. Vi har foreslått i opposisjon i Stortinget flere ganger om å sette ned en totalberedskapskommisjon. Den har vært nedsatt. Man har hatt et fokus på det her. Og samtidig så har vi alltid sagt at det er viktig å være budd. Så den oppskaleringen av forsvaret nå, det er jo noe som Senterpartiet har jobbet for lenge, og det er jo viktig at i Hurdalsplattformen så står det vel at 2%-målet skal nås, og det ble jo også vedtatt før invasjonen av Ukraina. Så dette her er jo en faktisk politikk fra Senterpartiet og Arbeiderpartiet som har kommet relativt lenge før invasjonen, og
Og som gjør at forsvarspolitikken til Senterpartiet også mye mer offensivt. Da bare prøve å nyansere litt ordskiftet her. Siste innlegg, og så går vi videre til neste spørsmål. Det kanskje det jeg skal starte med å gjøre, da, å gi Ola skryt for, fordi at det helt riktig at det for sent å komme med de riktige løsningene når krigen har startet. Altså, du må ha et forsvar som forberedt på at krig kan skje. Derfor så var det feil av AUF, det var feil av Arbeiderpartiet og resten av Norge, å være mot våpen til Ukraina før krigen. Det var nok også i den blinde tro at krig kan unngås. Men Putin hadde bestemt seg. Putin visste hva han skulle gjøre, og det var utenkelig for de fleste av oss. Nå har det endret seg. Derfor er det viktig å tenke nytt. Vi må diskutere basepolitikken, vi må diskutere amerikansk tilstedeværelse, men det trenger ikke nødvendigvis å bety at vi skal forkaste alt vi har gjort før. Det var ikke sånn at Gerhardsen og Bratteli var fredsdua av seg selv, som tenkte at bare vi har en masse nordmenn, så ordner det seg. Nei, de hadde også opplevd krigen og bygde en forsvarspolitikk basert på ideen om at Norge må ha et troverdig forsvar. Det bygde ideen om at det egentlig det å ha amerikanske permanente baser på norsk jord kan være fristende. Men jeg mener at det å heise det hvite flagget og si dette klarer vi ikke selv. Vi klarer oss ikke uten at amerikanerne passer på våre grenser. Og det kan være sant om det Norge mot Russland alene i en tofrontskrig. Men realiteten at vi som medlem av NATO har en allianse som står klar for å hjelpe oss, uavhengig av om amerikanere står ved Finnmark eller ikke. Så jeg tror, ja, vi skal diskutere gamle dogma, gamle prinsipper, men det må ikke nødvendigvis bety at vi skal hive alt av lærdommer fra Bratteli på dynga. Og der tror jeg vi skal slå fast at det har en verdi å ha norske unge menn og kvinner, også på grensa til Russland. Det for. Jeg mener at norske forsvaret skal bestå av norske soldater, også fordi det en bra opplæring i å beskytte det du glad i, nemlig demokratiet, som du skylder så mye av når du en del av det. Siste kommentar fra Hans Fredrik. Det var veldig kort der. Jeg mener ikke at vi endrer basepolitikken, at vi vil endre helt vår NATO-politikk og liksom kaste alt på skraphaugen. Det bare en endring som tilpasset dagens situasjon. Ja, det var veldig kort. Yes, da vi på siste runden av denne panelsamtalen før vi skal åpne opp for noen spørsmål. Og nå prøver vi å trekke det litt tilbake til hjemlige her. Vi har jo for så vidt vært innom det en del i løpet av denne samtalen. Men nå som da langtidsplanen til forsvarssektoren bokstavelig talt rett rundt hjørnet, så det naturlig at vi også ser litt innommer på hva Norge prioriterer og løfter. Og som nevnt så det da flere rapporter og anbefalinger som har sagt at norsk forsvarsevne alt for svak. Den står ikke stille i den sikkerhetspolitiske bildet, og det store mangler både med tanke på personell, men også ammunisjon og materiell situasjon ellers i forsvaret. Så da egentlig litt mitt spørsmål om hva mener dere og ungdomspartiene deres skal være de viktigste norske forsvars- og sikkerhetspolitiske prioriteringene i årene fremover. Det jo, man kan jo selvfølgelig ønske seg alt, men da kan det fort hende at det også blir litt til alt, i stedet for mye til en del av de tingene som trengs det. Så hvor skal vi legge penger hen hvis man skal prioritere? Og hvilke forventninger har det til langtidsplanen? Og ikke minst også til deres moderparti og deres innspill i det arbeidet. Hans-Fredrik? Kan du starte? Vi har ikke snakket noe særlig om marine i dag, eller nordområdene for den saks skyld. Det blir kjempeviktig for Norge fremover. Så det handler om å bygge opp redskapslagret, det handler om å styrke kunnskapen, og det handler om at vi ikke bare styrker debatten om vi har flere av disse, men at vi faktisk har en ambisjon om å bevilge mer, om å faktisk styrke forsvarsevnen. Så det veldig vanskelig å si, sånn statsbudsjettet hadde vært lett å sagt at vi skal styrke forsvar, men innen de forsvaret, så det sikkert flere i rommet her som kan mer enn meg om hvilke prioriteringer som bør virkelig prioriteres der, og de ulike postene. Men at vi må prioritere marine, luftvern, og at vi også sikrer et sterkt internasjonalt samarbeid. Det en forutsetning, og som et klimaparti så kan jeg også nevne at det vanskelig å være både et forsvarsparti og et klimaparti. Det ikke akkurat klimavennlig å hverken drive forsvar, kjøpe F-35 jagefly, eller i hvert fall krig kjempeklimafintlig. Men igjen, vi i en så prekær situasjon at å styrke forsvaret, det rett og slett bare noe vi bare må. Tenker vi kan ta runden her, så Gaute. Ja, militært så må Norge liksom få ut fingeren. Det helt sprøtt at vi ikke har luftvern over de store norske byene. Det en enkel ball å ta. Videre så må vi ha volumøkning. Altså, i slaget ved Stalingrad døde det noe sånt som 150 brigader. Norge har én brigade. Det flinke de. Men det holder ikke om du fienden et Russland som villig til å offre 100 000 i sånne menn. Og om de dør, så har de 100 000 i sånne nye. Norge må ha et troverdig volum.
Og der mener jeg at vi må få inn flere unge gutter og jenter. Derfor så jeg personlig, og har erfaring ikke vedtatt det, men jeg personlig veldig for et slikt pliktår. Fordi det skal også være din oppgave som medborger å være med å beskytte det du glad I. Og da mener jeg at de fleste av oss burde inn I forsvaret. De som ikke kan eller ikke vil, burde bidra I fellesskap gjennom for eksempel I det sivile. Og det siste poenget at forsvarspolitikken bare den ene armen av beredskapen. Det andre må også være infrastruktur, vei, jernbane, energi, og så det også de holdningene de alle sammen bærer på. Fordi når, hvis jeg og Ola dessverre da, får rett, og ting skal bli mye verre, så det viktig at nordmenn ikke går for den enkleste løsningen. Vi ikke immune mot en Trump. Vi ikke immune mot Hert Wilders. Men vi har det såpass bra at vi ikke har behøvd disse folk akkurat nå. Men vi må også være berett I våre egne hjerner til å forsvare demokratiet med ord, med verdier, og til å stå opp for det som koster når skyene blir mørk fra øst. De I ferd med å bli mørkere, men da det både forsvaret, det den infrastrukturberedskapen, og det også den demokratiske motstandskraften som vi må styrke I hver en av oss. Mm. Nils, ja. Også Ola, så skal vi ta ett eller to spørsmål fra skoleklassen som vi har med oss her. Når langtidsplanen kommer I morgen, så vet vi allerede at det kommer et par gode ting. Vi vet jo at vi skal nå 2%-målet allerede for inneværende år. Vi vet at Andøya ble lekket I går eller forrige år, om at det skal, skal bli en base for langtrekkende missiler, nei, for langtrekkende droner der. Vi vet at det skal en 50% økning av antall som skal inn til verneplikten fremover, og det det veldig bra. Samtidig så vet vi at Senterpartiet og Arbeiderpartiet I regjering har styrket heimevernet jevnt over tid, og vi håper på at vi får en enda større styrking av, heimevernet. Og så snakket vi litt, vi var jo på Nordic Response I lag, og snakket litt med forsvaret og spør hva man vil ha, spør hva man trenger, og så tror jeg at det viktige man får den generelle, og det kjedelige svar, men man trenger den generelle styrkingen. For jeg spurte sånn, kan vi bare sende masse folk inn til førstegangstjenesten? Ja, det må ikke vi finne på, for vi har ikke brakka, vi har ikke uniformer, vi har ikke våpen. Så det en sånn veldig kjedelig øking av grunnstøtta til forsvaret som må opp for å få en operativ forsvarsevne, og for å liksom klare å bygge forsvaret videre da. For det forsvaret vi har I dag det relativt skralt, så jeg håper på at en litt seriøs og kjedelig langtidsplan som kommer I morgen, som veldig, som tar sikte på den situasjonen vi I nå. Da. Mm. Ola, og så må vi bare fort åpne for spørsmål fra skoleklassen. Vi må gi forsvaret det de trenger for å kunne beholde folka sine, og så jeg enig med det Gaute sa. Ja. Fantastisk. Det ikke ofte. Da har vi også en skoleklasse her, som har da noen forberedte spørsmål. Så jeg vet ikke om Marie med mikrofonen her. Eller dere har fått mikrofonen? Åja. Yes. Ok. Hva andre land tror dere en trussel til NATO utenfor Russland? Skal vi kanskje ta bare to spørsmål sånn, I samme slengen? Det en til? Vi har hørt veldig mye positivt om å være en NATO-medlem, men det noen negative sider som kan komme? Fitter med de to spørsmålene? Ikke det første. Det første kan du gjenta det første spørsmålet en gang til? Hvilke andre land tror dere trusler for Russland? Nei, for NATO annet enn Russland. Ok, så hvilke andre land da trusler overfor NATO annet enn Russland? Og siste spørsmålet var, kan være negativ på NATO-alliansen? Ja, noen som vil starte? Veldig kort. Ja, Kina til det siste. Kina, åpenbart. Også om det negative med å være medlem av NATO. Altså, vi forplikter oss jo til å måtte potensielt forsvare Tyrkia, da. I en krig mot kurdiske militsgrupper, for eksempel. Og det ikke sikkert at... Ja, men det et problem. Jeg tror ikke forsvarsviljen for å gjøre akkurat det spesielt stor I Norge. På samme måte som det antageligvis ikke så stor I Tyrkia til å beskytte oss mot det som eventuelt måtte være Wagner-gruppe på Svalbard. Mm. Nils? Nei, jeg enig med Ola. Gøte? Ja, det dummeste med NATO, da, for å si det enkelt, jo når NATO har tatt dårlige valg. Og NATO har gjort det. NATO har ikke vært spesielt prinsippfast I en del ganske viktige tidspunkt I europeisk moderne historie. Da. Altså, vi har hatt Srebrenica, vi har hatt Rwanda, vi har hatt Libya, vi har hatt Syria, og det har ikke vært en felles politikk. Så kan du si at det FNs ansvar, men NATO har vært den eneste troverdige militæraktøren som kunne gjort noe med det. Og når man nå ser, bare la meg ta det, når man nå ser Gaza,
så det et kjempeproblem internasjonalt at de fleste landene I verden ser på oss og ler når vi snakker om menneskeverd, når vi villige til å forsvare ukrainere med alt vi har, men vi ler, og, vi, ikke vi ler, men vi ignorerer døde barn på Gaza. Og det en dobbeltmoral som helt ærlig på at Vesten har vært kjempegode på å lede an I, og det vil få enorme konsekvenser. Så jeg tror det farligste med NATO, det at vi kan oppleves som dekadent, at vi kan, som Ola sa tidligere, oppleves som at vi mest opptatt av Vesten, men det må være noen prinsipper I bunn som skal gjelde for retten til å leve, enten du født I Gaza, om du født I Bosnia, eller om du født I Ukraina. Hans Fredrik, siste. Helt enig, direkte Kina en enorm trussel. Altså, hvis man skal ta det litt svevende, så kan man jo på mange måter si at alle nasjoner som autoritære, totalitære, og som strider mot de vestlige verdiene, en trussel mot NATO, og mot statlig suverenitet. Og så til... Nå glemte jeg det andre spørsmålet. Hva var det var igjen? Hva som var negativt? Det negative, ja. Jeg vil si at det mest negative med NATO jo atomvåpen. Og bruke atomvåpen som avskrekking. Sånn, vi snakker om de liberale verdiene, de statlige suverenitet, og så bruker vi som en trussel, en avskrekking, at vi kan ta liv av 100 000 av mennesker, uskyldige. Det mener jeg helt feil, så vi må ratifisere FNs atomvåpenforbud, så det en ting. Og så det jo sånn, hvis man skal ta det litt prinsipielt, at det også dem retorikken, og at det blir veldig koalisjoner, men det rett og slett noe som vi bare trenger. Det krever situasjonen vi har I dag. Så jeg ser på fordelene som langt flere enn ulempene var medlem I NATO, for å si det sånn. Og dette her kunne vi sikkert hatt en hel debatt om til. Vi kunne fortsatt hatt mye lengre tid til alle spørsmålene vi har vært innom. Så tusen takk til først og fremst dere I panelet, muligens fremtidige minister og statsminister her, og tusen takk til skoleklassen også, som har da stilt gode forberedte spørsmål. Så ja, gi dem en god applaus. Ja, tusen takk til våre veldig dyktige ungdomspolitikere og til Benedikte her. Og gratulerer med dagen også fra meg, som nå bare skal runde av dette flotte arrangementet vårt, før vi inntar kakebordet bak der. Det I dag nøyaktig 5 år siden at vi feiret NATO 70 år. Og det har liksom I løpet av den formiddagen her, så har det slått meg at det mye som likt, mellom 2019 og 2024, de to feiringene vi har hatt. Og det understreker jo at det kontinuitet, altså det trygge som ligger I vår kollektive forsvarsallianse. Det en verdibasert allianse som mange har vært innom her I dag, fra statsministeren og utover. Det en verdibasert allianse som til forsvar for de liberaldemokratiske verdiene som vi setter så høyt. Og det står veldig sterkt. Det der kontinuiteten ligger. Men så det også slik at det to slående forskjeller mellom jubileet vi feiret I 2019 og feiringen vi har I dag på 75-årsdagen. Og enda mer slående forskjellen, hvis jeg husker tilbake til 50-årsjubileet vi hadde I 1999. Og for det første så det en stor forskjell at interessen og engasjementet det enormt mye større I dag enn det var for 5 år siden. Bare som et eksempel, til 70-årsjubileet så samlet vi rundt 80 spesielt interesserte, får vi vel si, folk borte på Kulturhuset på Jungstorget. Og I dag så hadde vi 580 påmeldte her I Gamle Losjen. Det sier oss jo selvfølgelig først og fremst at det alvor nå. Nå det skikkelig alvor. Og at det den kollektive sikkerheten, det kollektive forsvaret gjennom NATO, som vårt viktigste svar på det alvoret vi nå ser. Det andre som slår meg som forskjellig, det jo, eller som slår meg generelt, det jo hvor utrolig mye som kan skje I løpet av 5 år. Altså fra 2019 og til I dag, så har vi vært gjennom en svær pandemi med nedstengning av hele NATO, så å si.
Og vi har fått tilbake storkrigen i Europa. Det var ingen i 2019, 4. april, på NATO-jubileet, som kunne forutsi eller hadde noen idé om at disse tingene ville skje i løpet av de neste 5 årene. Og så har NATO i løpet av de 5 årene blitt større og sterkere enn det noensinne har vært. Det har faktisk kommet til 3 nye medlemsland. Vi skal ikke glemme Nord-Makedonia. I tillegg til, selvfølgelig, aller viktigst og mest gledelig for oss, våre gode venner i Sverige og Finland. Og så har NATO blitt kraftig trimmet til å kunne ta en forsvarskamp. Det gjelder den felles kommandostrukturen og den felles styrkestrukturen som vi har hørt om her i dag. Og jeg synes akkurat dette her med tanken på hvor mye som faktisk kan skje i løpet av 5 år, det en grei ting å ta med seg til ettertanke når vi nå går til kakebordet der ute, og også videre fram mot 80-årsjubileet som vi skal feire i 2029. For det jeg helt sikker på at vi kommer til å gjøre. Vi kommer til å feire 80-årsjubileet også, som vi feiret 70- og 75-årsjubileet. Og så blir jeg heller ikke forundret dersom vi kommer til å feire 100-årsjubileum og 150-årsjubileum for NATO. For NATO har definitivt kommet for å bli. Det vår trygghet. Så da skal ikke jeg oppholde dere som alle sammen har veldig lyst på kake så veldig mye lenger. Jeg skal bare få takke til alle som har bidratt her fremme. Igjen, særlig våre imponerende, dyktige ungdomspolitikere. Det lover veldig godt for fremtiden, det vi så her i stad. Og selvfølgelig takke alle som kom til festen vår, dere som har vært med oss i dag. Tusen hjertelig takk for det. Og så har jo dette arrangementet her, det har vært et stort fellesløft mellom Atlanterhavskomiteen, IATA, NUPI og mitt eget institutt, IFS, på Forsvarets høyskole. Så jeg sier tusen takk for et kjempeflott samarbeid, og dette frister jo til gjentakelse fremover, tenker jeg. Og så er det viktig å aldri, vi må ikke glemme de som faktisk får dette her til å skje. Alle de som jobber i kulissene, og det en hel liten bataljon, hadde jeg nær sagt, i hvert fall i norsk sammenheng. Det Camilla, Marie, Ane, Anders og Maja. Tusen takk for jobben dere har lagt ned for å få til denne festen som vi har her i dag. Og så vil jeg ha sagt en særlig takk også til Kete, som utrettelig jobber for å samle vårt, så vi kaller det for, forsvars- og sikkerhetspolitiske community i Norge til debatt og åpen diskusjon og for et bredt publikum. Det har en stor og viktig verdi at vi har en levende, pågående debatt hele tiden rundt disse superviktige spørsmålene for oss alle. Så tusen takk, og gratulerer igjen, og da det kake. Vær så god.